Hjertelig velkommen skal du være til studio direkte her på pinseaften. Halleluja! Og vi er så takknemlige for det vi kan feire pinse med deg her i Studio 28 i Oslo og du i de 10.000 av hjem rundt om i Skandinavia. Halleluja! For pinse, at om du ikke er døpt i den hellige ånd i dag, så kan du bli det nå foran TV-skjermen og bare ta imot salvelsen fra den hellige ånd og dåpen i den hellige ånd. Med oss her så har vi Kathy, og vi har Sara fra Finland, Kathy fra Sverige, vi har med Terje Kingsrød, og vi har med Kjetil som vanlig. Så la oss bare begynne å tilbe Herren her nå. Amen. Og så kommer vi på med April og Stine senere. Amen. Da vi i gang. Vær så god. Takk, Jesus. Amen. Halleluja. Jeg tenker at vi skal... Det er alltid en fest innenfor Herren, vet ni. Når vi får komme så her nå under pingsten, så får vi verkligen vara... Altså, det er en glädje at vi har fått den helige ande. Eller hur? Så jeg tenker at vi kan ställa oss upp. Og ska vara redo for å röra oss lite grann också. Yes. Follow me.
Jesus, for din godhet och din nåd ska följa mig, Herre, i alla mina dagar. Tack, Jesus. We try one more time. Every
are close like no other. I have known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I will sing of the goodness. I am.
Jesus.
Jesus. Yes. Känner han kommer när vi sjunger om blodet. Han kommer när vi sjunger om blodet. Han älskar det. Åh, halleluja. Halleluja. Yes. We make room for you to move. We make room for you to move. Oh, we make room for you to move right now, Holy Spirit. We make room for you to move. Yes. Holy Spirit, we make room for you to move. We welcome you.
Amen. Vær så god, sitt. Ja, det er jo en herlig å kunne feire pinse her. Amen. For Den hellige ånd, det er jo det som gjør forskjellen på Røde Kors og på menigheten. Det var jo på pinsefestens dag at menigheten ble født. Halleluja, født på ny. Ingen hadde vært født på ny før Den hellige ånd falt på pinsefestens dag. Halleluja! Så jeg er så glad for at jeg er døpt med Den hellige ånd og ild. Amen! Og at jeg fyller meg opp daglig med Den hellige ånd for å leve et seirende liv. Amen! Og jeg tenker på dette med Europa, vet du. Det er jo et problem med Europa. Fordi at Europa er intellektuelt. Vi har det greske filosofien, ikke sant, at vi skal forstå Gud i stedet for å kaste liksom forstanden og fornuften over bord og bare hengi oss i Den hellige ånd. Så vi ser jo Paulus, han feiler totalt. Han blir helt confused der han kommer opp av Areopagushøyden og begynner å inngi seg i ordskiftet da med filosofene der oppe, ikke sant, og forklarer dem om Gud. Så det ble jo ikke noe epistel, eller det ble ikke noe brev til atenerne. Du finner ikke det i Bibelen. Men så bare noen ganske få ble jo frelst i Aten. Noen få jødiske for det med kvinner og menn kom til tro. Og da sier jeg at Paulus, han blir rasende, fordi han har sett at evangeliet er en Guds kraft til frelse for hver den som tror. Halleluja! Og han har hatt gjennombrudd overalt hvor han har dratt. Amen! Så har folk bare fått oppleve Herren. Så jeg ser det, han bretter opp hendene, bretter opp armene på kjortelen sin sånn. Halleluja! Og fra Aten så drar han da til Korint. Rabodi kirikarabahachika! Så sier Paulus at nå skal vi få fart i sakene. Amen. Og hvis du går da til 1. Korinter, så sier han det. Og da jeg kom til dere, brødre, kom jeg ikke mesterskap og tale, eller visdom, da jeg forkynte dere Guds vitnesbyrd, for jeg ville ikke vite av noe blant dere uten Jesus Kristus og han korsfestet. Jeg var hos dere i svakhet og i stor frykt. Og så sier han, og min tale og min forkynnelse var ikke med visdoms overtalende ord, men med ånds- og kraftsbevis, for at deres tro ikke skulle være grunnet på menneskelig visdom, men på Guds kraft. Halleluja, ser du det? Amen. Så hva skjedde da? Jo, det ble vekkelse i Korint. Derfor har vi 1. og 2. Korinterbrev, Abel, hvor Paulus også underviser om da nådegavene og bruken av den. Halleluja! Amen! For det ble et gjennombrudd ved Den hellige ånd. Og vi er jo ikke kalt til å diskutere eller debattere evangeliet, for det fører aldri fram. Men vi er kalt til å forkynne evangeliet. Og da er evangeliet, det er Guds kraft til frelse for hver den som tror. Amen! For det har noe med troen din å gjøre, at du må da ta imot Den hellige ånd. Halleluja! Og at du må ha en tørst og en hunger efter mer av Jesus. Halleluja! Så du må rope og skrike og hyle. Halleluja, være sulten. Amen! Så du får den kontakten som som Gud vil at du skal ha. Fordi det står, den som søker meg skal finne meg. Så hvis du ikke søker Herren av hele ditt hjerte og all din sjel og hele din hu, ja vel, så blir du bare en forstandskristen. En kristen som opererer ut ifra det sjeliske. Og hør hva Paulus sier her i 2. Korinter. Der står det at
at i vers 12. Men vi har ikke fått verdens ånd, men den ånd som fra Gud, for at vi skal kjenne det som Gud i sin nåde har gitt oss. Og dette forkynner vi, ikke med ord som menneskelig visdom har lært oss, men med ord som vi har lært av ånden. Vi tolker åndelige ting med åndelige ord, står det. Men et sjelig menneske tar ikke imot det som hører Guds ånd til, for det en dårskap for ham, og han kan ikke kjenne det, for det kan bare bedømmes på åndelig vis. Den åndelige derimot kan dømme om alle ting, men om han selv kan ingen dømme. For hvem kjente Herren sin, så han kunne undervise ham, men vi har fått Kristi sin. Amen. Så religion, det jo opium for folket. Amen. Du vet, det derfor folk blir tiltrukket av glassmalerier og flott og fine kirker og kommer i julestemning til julaften og går inn og korser seg og hele opplegget. Og dette jo typisk sjelisk religion appellerer da til det sjeliske, fordi at man prøver å tilfredsstille Gud. Men de gode nyhetene at Gud allerede tilfredsstilt i det verket som Jesus Kristus gjorde på Golgata kors. Halleluja! Så det dreier seg om da å ta imot evangeliet, som Guds kraft til frelse, og så begynner å virke da i det. Men sjelen din tar ikke imot det som hører Guds ånd til. Det kan ikke forstå det. Amen. Men som vi snakker om, det jo visdomstale ved ånden, kunnskapstale og forstand. Altså åpenbaringsvisdom, åpenbaringskunnskap. Og det jo det som så spennende, å leve med Jesus. Halleluja. Og vi her i dag, hvorfor det? Jo, fordi at Tim Peterson fikk et budskap borte i Minneapolis, sør for Minneapolis, en by som heter Owatonna, da han satt og ba sammen med sin kopastor, ungdomspastor, og så kom det et budskap i tunger. Shakarala barakiria shakiri kiri bahatola barakidio dolobotodiata. Rakito! Og så kom tydningen på det budskapet, det var reis til Oslo, til Norge, og der skal dere møte en mann som skal lede dere til tre andre som vil ha stor innflytelse for de tjeneste. Ja. Og verden vil jo bare si, er du helt sprø? Men halleluja, Tim, han er sprø. Amen, som har vært min god venn. Så i 1984 så satte de seg på fly til Oslo. Ingen kontakt her. Landet i Oslo, leide seg inn på et hotell, åpnet Gule Sider og fant Salemkirken og dro på møte der. Og han som da tolka dem på bakerste benk, han heter Finn, og han inviterte dem til middag. Og så spurte Tim, er det noen karismatiske menigheter her? Vet du om det? Ja, du må møte Jan Hanvold. Amen, så han møtte meg. Amen, og jeg introduserte han til Hans Bratterud, pastor Hans Bratterud, som igjen introduserte han til Oral Roberts. Hvis du ikke vet hvem Oral Roberts er, så må du google det, så finner du ut det. Halleluja, jeg skal ikke forklare det. Men han har startet universitet i Tulsa, Oklahoma. Og gjennom det så gikk det i oppfyllelse. Så derfor vi her i kveld. Amen, på grunn av den tungetalen. Hei, Levra, løp hit. Shikarabahatodia. Og det det den hellige ånd gjør. Her kommer det, Levra. Amen, løp. Levra. Halleluja. Shikarabahaya. Amen. Jeg har kjent Levra i 20 år over det. 30 år. 27, faktisk. Ja. Det var sånn. Hør her, det var også overnaturlig. Ja. Fordi at jeg og Sven Olsen, som jobbet for oss, vi kom ut av radiostudio en dag. Vi hadde ikke TV da. Dette var i år 99, eller år 2000. Halleluja. Og så kom jeg ut av studio der, og så sier den hellige ånd, Moldova! Det var det eneste Herre sa. Han sier ikke noe mer. Nei.
Amen, han legger ikke ut i det vide og breie. Der skal du bygge gamlehjem, der skal du bygge handicapsenter, der skal du bygge skole, der skal du bygge universitet. Du skal bli invitert til presidenter og statsminister og jeg vet ikke hva. Amen. Og da sa Gud bare Moldova. Ved den hellige ånd. Og så sier jeg til Sven Olsen, du, nå reiser du til Moldova. Ja, men Jan, vi kjenner jo ingen der. Ja, men sier jeg, det spiller jo ingen rolle om du, vi kjenner ingen. Gud kjenner jo alle i Moldova. Halleluja. Rabboni kiribi heito. Og så det som skjedde da, det var det at, ok, jeg tenkte, Lavra, hun er fra Romania, hun bor i Bukaresti, og hun har tolket meg. Ja. Ja, og så, Lavra, og så var på, du hadde vært på sommercamp, du? Ja, jeg var på sommercamp med en venninne, og jeg traff de fra Moldova der. Ja. Og det var så fantastisk tilbedelse de holdt på, at jeg tenkte, ok, jeg går til dem og snakker med dem. Og jeg tok kontakt, telefonnummeren og sånn. Men i hodet mitt var det ingen Moldova. Nei. Ingenting om Moldova. Ingenting. Halleluja. Så kommer Sven Olsen, og han skal til Moldova. Ja. Og jeg hadde alle kontaktene. Nei. Så dro vi til Moldova. Ja. Så det var overnaturlig. Amen. Der hvordan den helgen gjør ting. Ja. Ja, hvordan den helgen driver og orkestrerer ting der. Fantastisk. Ja, og da havna dere hos Doru. Ja. For du hadde adressen hans. Ja, ja. Amen. Og så fant vi ut hva Gud gjorde der, og da dro jeg nedover. Ja. Og resten er historie. Og så har du blitt norsk. Ja. Og det er du glad for. Nei, jeg ble viking når jeg ble født på ny. Amen. For det var nordmenn som kom til Romania. Amen. Ja. Takk skal du ha, Lavra. Amen. Så dette er jo bare noe av det den hellige ånd gjør. Amen. Du kan ikke tenke ut med hjernen din hva Gud vil gjøre i ditt liv. Derfor trenger du den hellige ånd og blir døpt da i den hellige ånd og ild. Halleluja, så han kan tale til deg. Amen. Om det ene og det andre, dra hit, dra dit. Amen. Halleluja. Skjønner du? Amen. Og det er det sjeliske i deg. Tar ikke imot det som tilhører ånden, for det kan ikke fatte det, det kan ikke forstå det. Halleluja. Men det er det som er så spennende. Leve med den hellige ånd. Halleluja. Og du vet, Gud taler på ski, og jeg har jo John Osteen her. Han er jo død for mange år siden. Men vi har jo datteren hans, April Osteen. Amen. Da husker jeg på en annen episode. Amen. Jeg står på ski i vinterferien. Halleluja. Jeg liker å stå på ski. Amen. Og så ser jeg meg selv da i stua til Lech Walesa. I Polen. Han var jo leder for solidaritet. Og den hellige ånd sier til meg, reis til Valesa og be for ham. Og da står jeg på ski og så sier, halleluja herre, takk at det skjer i Jesu Kristi navn. Neste uke så er vi på vei til Polen. Jeg og en venn av meg, som heter Sigfred. Amen. Og så havner vi på en katolsk, karismatisk sted. Og jeg sier at hei, jeg vil treffe Valesa. Og ja, så sier hun som er der, jeg kjenner en redaktør som er god venn med Valesa. Og ringer henne. Og hun sier at jeg skal prøve. Men så får vi beskjed. Nei, han kan ikke treffe før om 14 dager. Og så sier jeg, halleluja, jeg tror ikke på det. Jeg tror nå. Amen. Så hvis du tror på hva folk sier, så tar du feil. Fordi at jeg hadde sett det. Amen på ski. Så da bare ba vi i den hele ånd. Shakaralala barakiria karabahad shikiri. Horaka shikiri bihiro. Halleluja. Og så var vi. Så sier jeg. Kom her og tolk. Gi henne en herlig klapp. Takk og lov. Amen. Vi har ikke kommet dit ennå at disse amerikanerne forstår norsk i ånden. The Americans are understanding Norwegian in their spirit. Akkurat nå. Amen. Men jeg kjente det at nå skal vi bare kjøre til Gdansk. But I felt that we were just going to drive to Gdansk. Så vi ba i tunger hele veien. So we prayed in the spirit in tongues all the time.
Takk at vi skal treffe Lekvalesa. Thank you that we are going to meet Lekvalesa. Okay, så når vi kom da til Gdansk. So when we arrived in Gdansk. Så fikk jeg i ånden. I got in my spirit. La oss reise til den kirka. Let's go to that church. Som Lekvalesa går i. Where Lekvalesa is attending. Ja, en katolsk kirke der. It was a Catholic church. Så i det jeg kommer inn der. So when I arrived there. Så treffer jeg presten, Jankowski heter han. I met the pastor, Jankowski. Ja, han var en populær solidaritets... prest. He was a popular solidarity priest. Dette var under kommunisttida, ikke sant? It was during the communist time. Så sier jeg, hei, jeg kom fra Norge. And I said, hello, I'm from Norway. My name is Jan Hanvold. My name is Jan Hanvold. And I'm here to meet Valencia. And I'm here to meet Valesa. Ja. Og vi står der og snakker. So while we were speaking. Og akkurat der. Right there. Så kommer nevøen til Valesa inn i kirka. The nephew of Valesa was arriving in the church. For han sang i det kirkekoret. Because he was singing in the choir. Og da sa da presten, ta disse nordmennene til din onkel. And the priest said, take these Norwegians to your uncle. Så neste 10 minutter etterpå. So 10 minutes later. Så vi utenfor blokka der Valesa bodde. We were outside where Valesa lived. Og han var jo da i husarrest. And he was in the sort of jail. Ja. In his house. På grunn av at han var jo solidaritetsleder. Because he was leader of this solidarity. Så det var en haug med politibiler. So there was a lot of cops. Og sikkerhetspoliti utenfor der. Security and security outside. Men vi gjør som Guds ord sier. But we did like the word of God says. Det vi binder på jorda bundet i himmelen. What we bind on earth is bound in heaven. Og det vi løser på jorda løst i himmelen. And what we lose on earth is loosed in heaven. Så vi sa i Jesu navn, vi bare blinder disse politifolkene nå. We just blind them. I kraft av blodet og Golgata kors. Halleluja, de ser oss ikke. Amen. And they are not going to see us. Okay, så vi gikk ut av bilen inn forbi disse sikkerhetsfolkene. So we went out of the car and we passed the security. Amen. Ringe på døra. And we went to the doorbell. Og ut kom hans kone. And out Danuta. Came his wife, Danuta. Heter henne. Og vi sa vi fra Norge. And we said we're from Norway. Vi her for å oppmuntre dere. We are here to encourage you. Amen. Og så etterpå så kom Lekvalesa, han var i dusjen akkurat der. And afterwards came Lekvalesa, he had just taken a shower. Og vi kom inn. So we came in. Og vi fikk bedt for ham. And we got to pray for him. Oppmuntret han, gitt ham noe kaffe og appelsiner. And we encouraged him, and we gave him coffee and oranges. Som var veldig sprøtt. So this is crazy. Så... Amen, det skjedde akkurat det som jeg hadde sett da når jeg var på ski. So it happened just like I saw it while I was skiing. Men det bare sak om det at du må handle på den hellige ånd. You have to act with the Holy Spirit. Fordi at den hellige ånd because the Holy Ghost vil veilede deg. He wants to lead you. Han sannhetens ånd. He is the og uten den hellige ånd så kan du ingenting gjøre. And without the Holy Ghost amen. You cannot do anything. Så det derfor jeg sier at når du har den hellige ånd so that's why I say that when you have the Holy Ghost mulig. Then everything is possible. Amen. Takk og lov. Jeg har absolutt ingen utdannelse. I don't have any education. Og det priser jeg Gud for. And I praise God for that. Fordi at too much education. Fordi at for mye utdannelse. Så blir folk sprø. Making people crazy. Hvis det går, det ser du jo. Prestene studerer jo 5, 6, 7 år. All the pastors, the priests. På universitetet. Og de skjønner jo ikke Bibelen. And they can't even understand the Bible. De har ikke lært Bibelen. They haven't amen. Even learned the Bible. De har ikke fått åpenbaring. They don't have any revelation. Amen. Men det amen. Eneste det hvordan de peller Bibelen fra hverandre. But they could just make it... they just... yeah. Put, yeah. Så de vet ikke at Gud helbreder en gang. They don't even know that God is healing. At Gud en god Gud. Or that God is a good God. Akkurat som jeg leser det her i avisen. Like I read here in I en kristen avis her om dagen. In a Christian newspaper. Så var det en domprost, en kvinnelig domprost. There was a priest, woman priest. Ja, som hadde mistet datteren sin. And she had lost her daughter. Død. She had died. Og da sa hun, jeg har spurt said, Gud hvordan han hadde råd til det. I have asked God, how could you afford this min, to take my daughter? Og la henne dø. And let her die. Hei, det ikke Herren
som driver og dreper små unger. But it's not the law that is killing the small children. Nei. Jesus kom for å gi oss liv og overflod av liv. Jesus came to give us life and overflow of life. Vi kan ikke skylle på Gud. We can't blame God for that. Det djevelen som gir kreft, det djevelen som gir sykdom. It's giving cancer and sickness. Og alle disse tingene. And all these stuff. Men uten den hellige ånd, but without the Holy Ghost, så forstår vi ikke det. You can't understand that. Amen. Så det derfor det så viktig at vi i Europa her legger bort forstanden vår. We are putting away our own. Fordi at vi er så influert av gresk filosofi og humanisme. And humanism. Og at vi skal forstå Gud. And we have to understand God. Vi kan ikke forstå we Gud. Cannot understand God. Vi må bare adlyde we den hellige ånd. We just have to obey the Holy Ghost. Halleluja, det derfor vi her. That's why we're here. Fordi at vi adlyder den hellige ånd. Because we are obeying the Holy Ghost. Amen. Amen. Og den hellige ånd, det en gave. And the Holy Ghost is dopen a gift. I den hellige ånd en gave. The baptism in the Holy Ghost is a gift. Og tale I tunger og be tunger også en gave. Speaking tongues is a gift. Så det bare å ta imot. So you just have to receive. Amen. Amen. Men nå skal ikke jeg preke her. I'm not the one that's going to preach tonight. jeg er bare så begeistret. I'm just so excited. For pinse. Because it's Pentecost. Halleluja, at vi har pinse. We have Pentecost. Amen. Og da det dopen I den hellige ånd. So it's det the baptism det in the Holy Ghost. That's what it's all about. Ja. For å gjøre det overnaturlig. To do the supernatural. Amen, det derfor du Amen. Trenger den hellige ånd. That's why you need the Holy Ghost. Så han kan ta deg rundt omkring I verden. So he can take you wherever in the world. Og så du kan gjøre det umulige. So you can do the impossible. Halleluja, du har hørt vitnesbyrdet her. You've heard all the testimonies. Amen, så alt har med tro å gjøre. So it's all about Amen. Faith. Så vi så takknemlig til Gud. So we are so grateful to fordi God. Fordi at det var tunger og tydning. Because it was tongues and interpretation. Som brakte disse jentene her, eller disse damene here, her. Or these ladies. Yeah. Yes. Så vi så takknemlig. So we are so grateful. At vi har mennesker da rundt omkring I verden. That we have people around the world. Som tror på det umulige. That is believing in the impossible. Halleluja. Så Halleluja. Vi så herlig å se April Osteen. So nice to have you here, April Osteen. Hun har en bok som heter She better has than ever. This book, Better Than Ever. Amen. Og jeg var jo god venn med And I was a good friend hennes far, of her father, John Osteen. John Osteen. Dette bildet tatt I 1984. And this picture, it's from 1984. Halleluja, så du skjønner vi har håpet med dette en stund. So we've been doing this for a while. Men jeg tenker på det til arven. But I'm thinking about the Amen. Heritage som, or the legacy. Som John, that John og hans kone Odi, and his wife Dodi har lagt etter seg has given. Amen, troens ord the word of faith ja, og det var liksom boka hans and that was his book den kom rett I rett tid til Norge it came in the right time to Norway og det var blant annet å rive ned festningsverket den ene boka The walls, Amen, åndelig krigføring and spiritual warfare, som nordmenn overhovedet ikke skjønte noe av. But the Norwegian didn't understand anything Fordi about that. Fordi at nordmenn tror at demoner, det bare I Afrika. Because Norwegian believes that demons are only in Africa. Men jeg har dårlige nyheter til deg. But I have bad news for you. At demoner også her I Norge. The demons are also here in Norway. Men de litt mer sofistikerte. They are a bit more sophisticated enn de I Afrika. Than in Africa. Så det var en sterk bok som ga åpenbaring. That was a powerful book with a lot of revelation. Og den andre boka da, du the, har et mirakel I din munn. You have a miracle in your mouth. Ja, halleluja. Amen. Og det var derfor John Osteen kom her, fordi han skrev den boka. John came here, because he wrote that book. Du har et mirakel I din munn. You have a miracle in your mouth. Så jeg dro ned til hans menighet I Houston, Texas. I went down to his church in Houston, Texas. Og kom dit. And I arrived there. Og de hørte at
jeg var fra Norge. And they heard that I was from Norway. De visste jo ikke hvem jeg var. They didn't know who I was. Men den hellige ånd visste det. But the Holy Ghost knew. Amen. Så de inviterte meg opp på plattformen. So they invited me up to the platform. Takk og lov. Og da hadde jeg et mirakel i min munn. And I had a miracle in my mouth. Jeg hadde lest boka hans. Because I had read his book. Takk og lov og pris. Så jeg sa, jeg har et mirakel i min munn nå. So I said, I have a miracle in my mouth right now. Fordi jeg leste denne boka. Because I read this book. You have a miracle in your mouth. I have a miracle in my mouth. Yeah. Av en pastor John Osteen. And this book was written by Pastor John Osteen. Og jeg har det miraklet nå, at jeg ser John Osteen. And I see John Osteen. Preke lå i august måned, dette var i juli. Preach in August, this was in July. Og vi hadde sommerkonferanse da i august. And we had a summer conference in August. Og jeg ser deg, han preker på vår konferanse. And I could see him preach in our conference. Ja, men det var jo ganske umulig. But that was quite impossible. Fordi han var jo en opptatt mann. Because he was very busy. Men han måtte jo lyde boka but si. But he had to obey his own book. Undervisningen and his own teaching. Halleluja. Halleluja. Amen. Og det gjorde jo at han kom. So that's why he came. Og vi hadde en herlig konferanse we der. We had a lovely conference. Amen. Og det Amen. Gjorde det at jeg ble kjent med John Osteen. So I got to know John Osteen. Så han underviste meg hvordan jeg skulle oppføre meg. And he taught me how to behave. Hvordan jeg skulle være høflig. How to be polite. Og lukke opp dørene for how damene. How to open the doors for the ladies. Og så videre. And so on. Amen. Og det Amen. Gjorde igjen at vi fikk T.L. Osborne her. And that also led to that Amen. We got T.L. Osborne here. Ja. Yeah. Halleluja. Han ga han personlig telefonnummer. Og det er også historie. He gave me his personal egentlig. Phone number. Ja. Amen. Så det ene førte til det andre. So the one thing led to the other. Halleluja. Og da når jeg ser at hele familien hans er frelst. And when I see that og his whole family is saved altså, kjære, and in the ministry. Amen. Det er så fantastisk. That is so so amazing. Gud er bare god. Og God jeg tenker so på, jeg leste denne boka and til din book. Mor. Hun er 90 år da, Dodi. Your mother's book, Dodi. And she's 90 years old now. 90 år. 90 years. Og hun var død av kreft i 1981. She was dying from cancer in 1981. Men hun begynte å proklamere Guds ord. But she started to proclaim the word of God. Halleluja. Hun begynte bare å proklamere. Proklamere. She started to declare. Dag ut og dag inn. Every day. Og hun lever fortsatt. And she's still alive. Amen. Så du behøver ikke dø av kreft. So you don't have to die from cancer. Halleluja. Amen. Du behøver Amen. Ikke dø, men you du kan leve. You don't have to die, you can live. Amen. Men Amen. Du må være radikal. But you have to be radical. Du må være ekstrem. You have to be extreme. Mot djevelen. Against the devil. Og være ekstrem for Guds ord. And for the word of God. Amen. Det er derfor Amen. Jeg står her. That's why I am standing here. For jeg er ekstrem. Because I am extreme. Amen. Som døde da den 22. juli. I died the 22nd of July. Ja, hva skjedde 22. juli? What happened the 22nd of for July? For mange år siden. Many years ago. Jo, det var det terrorattacket. It was a terror attack. Hvor da 80 stykker var skutt. 80 people were shot. Og døde. Det var, skjedde 22. juli. That was the 22nd of July. En forferdelig terror som skjedde i Norge. It was a horrible terror. Så jeg tenkte på det i dag. Hei, jeg døde også den 22. juli. I also died the 22nd of July. Men jeg var ble reist opp. But I was raised again. Halleluja. Hvorfor det? Why? Jo, fordi jeg tror på Guds ord. Because I believe in the word of God. Amen, så sier opp et langt liv. Vil jeg mette deg og la skue din frelse. Halleluja. Amen. Amen. Takk og lov. Når vi blir ekstreme extreme, og tror på Guds ord and believe in the word of God, det er da vi får gjort noen ting that's when we get things done. Halleluja. Så Gud ser etter so folk. God is looking after han ser etter mennesket som er villig til å tro ham for, people that will believe for det umulige. Amen. Og han bryr seg things. Om din bakgrunn. Nei, han bryr seg om at du sier ja til hans kall. Yes, amen. Så la oss lovprise Herren nå. So let's just praise amen. The Lord.
Praise God. Halleluja. Og så trenger vi partnere nå. Hvem er som er partner med Visjon Norge? Vi trenger 100 nye partnere her. We need 100 new partners. Martha vil gå rundt og dele ut kort, og så kan du bli en partner. Du kommer til å bli så velsignet. You're going to get so blessed. Hvis du har da økonomiske problemer nå, og du begynner å gi til Visjon Norge, så blir du så velsignet. For det er et så god jord å så i. Så vi er veldig frimodige på det. Amen. For folk blir frelst. Guds rike går fram. Amen. Så vi er så takknemlige til Gud for det. Vær så god, Cathy. Amen. Halleluja. We wait for you. We wait for you. We wait for you to come walk in the room. We wait, sing. We wait for you, Holy Spirit. We wait. We wait for you. We wait for you to come walk in a room. Yes, we wait for you. We wait for you. We wait for you. Shekinah glory.
We wait for you to come walk in the room. We just make this the prayer of your heart tonight. We wait for you. Please forget about me, forget about our team, forget about the person next to you. Just please even don't look at us. Just make this about you and him now. We wait for you. We wait for you. Oh, won't you come walk in the room? Yes, we wait for you. Oh, we wait for you. Holy Spirit, we wait for you. Vær så god, sitt. Det er en stor glede for oss og at April Osteen ville komme hit og feire pinse med oss. Og så velkommen. So hearty welcome. Er tolket av Trine Overå Hansen. Takk. So good to be with all of you tonight. Det er så godt å være med dere alle I kveld. How many of it's your first time tonight? For hvor mange av dere det første gang? Oh, so good to see you. Så bra å se dere her. Don't you love Jan and Inger? Elsker dere ikke Jan og Inger? I tell you what, this is an amazing ministry. Jeg skal bare si at dette en fantastisk tjeneste. This is great seed. Dette bra såkorn. Why don't we just pray over the ministry right now? Skal vi bare be for tjenesten akkurat nå? Father, we pray for Jan and Inger. Far, vi ber for Jan og Inger. And this wonderful ministry. Og denne fantastiske tjenesten. Father, we thank you for their hearts for people. Far, vi takker deg for deres hjerte for mennesker. Father, we thank you tonight for a greater anointing. Vi takker deg I kveld, far, for en større salvelse. Even greater outreach. Og enda flere skal nå ut til. Millions of souls saved. Og millioner av sjeler skal bli frelst. New homes opening up to their TV. Og nye hjem skal slå på TV-skjermen. We thank you for faith to just burst into homes. Vi takker deg for tro for å bare komme inn I hjemmene. When they turn on this network. Når de skrur på TV-en. We thank you that as people watch. Vi takker deg at når mennesker ser på. They're being healed. Så skal de bli helbredet. They're being set free. De skal bli satt fri. They're being delivered. De blir satt I frihet. They're being given hope. Og de skal få håp.
Father, we thank you for strengthening their hearts. Far, vi takker deg for at du styrker deres hjerter. We thank you for your word tonight. Vi takker deg for ditt ord I kveld. We thank you that it's indestructible. Vi takker deg for at det går ikke an å ødelegge det. It won't return void. Og det kommer ikke tomt tilbake. And you are faithful to your word. Og du trofast mot ditt ord. In Jesus' name. I Jesu navn. Amen. Amen. Well, I'm excited to just to share the word of God with you. Jeg bare begeistret for å dele Guds ord med dere. About you, but I like to be challenged by the word of God. Jeg vet ikke hvordan det med dere, men jeg liker å bli utfordret av Guds ord. I want to grow in God's word. How about you? Jeg ønsker å vokse I Guds ord. Hva med dere? I want to talk to you tonight about this. There's more in store for your life. Jeg har lyst til å snakke om det, at det mer I livet ditt. Amen. Is that exciting? Ikke det spennende? That's exciting for me. Det spennende for meg. I'm excited to know God has more in store. Jeg synes det spennende å vite at Gud har mer for meg. Life isn't over. Livet ikke over. It doesn't matter what age you are. Det betyr ingenting hva alder du har. It doesn't matter, you know, how many mistakes you made. Thank God for that. Og det betyr ikke hvor masse feil du har gjort, og takk Gud for det. You know, Inger, I think about my mom who is 90 years old. Inger, jeg tenker på moren min som 90 år. 48 years old, she was healed of cancer. Når hun 48, ble hun helbredet fra kreft. At 75 years old. Og når hun 75 år. She came to me. Så kom hun til meg. And she said she wanted to have a drive-through healing service. Og så sa hun ville ha en sånn drive-through helbredelsesgudstjeneste. I didn't know what that meant. Og jeg visste ikke hva det var engang. I didn't know if she's going to serve hamburgers. Jeg visste ikke om hun skulle dele ut hamburgere. I didn't know what drive-thru meant. Jeg visste ikke hva drive-thru betydde. 75. Hun 75. I said, Mama, what do you mean by that? Jeg sa, Mama, hva mener du med det? And she said, April, some people are so sick. Og hun sa, April, du skjønner, noen så syke. They can't get out of the cars to come in and sit in a service. De klarer ikke å gå ut av bilen for å komme inn og sitte på møte. Some people are in the hospitals and they need prayer. Noen på sykehuset, og de trenger forbønn. So what I'm going to do is I'm going to stand out in the driveway of the Compact Center, which is Lakewood Church. Jeg skal stå utenfor med veien utenfor Compact Centeret, der som Lakewood Church holder til. And as cars drive by, filled with sick people, og når det kommer biler med syke mennesker I, I'm going to open the door. Så skal jeg åpne dørene. And they don't even have to get out. Og de trenger ikke engang å gå ut. I'm gonna crawl on in there. Jeg skal bare kravle inn der. With my 75-year-old self. Selv om jeg 75 år gammel. And I'm gonna lay hands on them. Og jeg skal legge hendene mine på dem. And I'm gonna pray over them. Og jeg skal be over dem. And then I'll close the door and they can go back. Og så skal jeg lukke døra og de kan dra igjen. Isn't that great? Ikke det fantastisk? That's exactly what she did. Og det akkurat det hun gjorde. The first time she did a drive-through healing service. Første gang hun gjorde en sånn drive-through helbredelsesmøte. Houston heard about it. Så hørte hele Houston om det. And the news came out. Og så kom det I nyhetene. And documented a 75-year-old woman praying for people. For de ville dokumentere en 75 år gammel kvinne som drev og ba for folk. Listen, folks, God has more in store for you. Hør på dette, Gud har mer for deg. Do you believe that? Tror du på det? Amen. Amen. Let me start with a story in the Bible about a prophet named Elijah. La meg begynne med en historie fra Bibelen om en profet som heter Elijah. It's found in 1 Kings, and I'll read a little bit of the story. Det står I Første Kongebok, og jeg skal lese litt av historien. When Ahab got home, he told Jezebel everything, I'll let you read after this, Elijah had done, including the way he had killed all the prophets of Baal. So Jezebel sent this message to Elijah, may the God strike me and even kill me by this time tomorrow. I have not killed you just as you killed them. You want to read that part? Is it from one and two. Okay. Akab fortalte Jezebel om alt det Elijah hadde gjort og hvordan han hadde drept alle profetene med sverd. Da sendte Jezebel en budbærer til Elijah med disse ordene. Gudene la det gå meg ille både nå og siden, om jeg ikke I morgen på denne tiden gjør med livet ditt som det har gjort med deres liv. Elijah was afraid and he fled for his life. Da ble Elijah redd. Han gjorde seg I stand og dro av sted for å berge livet. He went to a town in Judah and left his servant there. Then he went on alone to the wilderness, traveling all day, he sat down under a tree and prayed that he might die. Og han kom til Beersheba, som hører til Juda. Der lot han tjenestegutten sin bli tilbake. Selv gikk han en dagsreise ut I ørkenen. Der satt han seg under en juvelbusk, og han ønsket seg døden og sa, det nok, ta mitt liv, Herre. Now listen to the next thing he said. He said, I have had enough, and he prayed that he might die. Vi hører på det neste han sa, det nok, og han ba om at han skulle få dø. This is the great prophet Elijah. Og dette den store profeten Elijah. He said, take my life, for I'm no better than my ancestors. Han sa, ta livet mitt, for jeg ikke bedre enn fedrene mine. Then he lay down under a tree and fell asleep.
Så la han seg ned og sovnet under gyvelbusken. And as he slept, an angel came and woke him up and said, get up and eat. Da rørte en engel ved ham og sa til ham, stå opp og spis. Right, he looked around and there beside his head was some bread baked on hot stones and a jar of water. Now that's a good angel. Da han stod opp, fikk han se at ved hodet hans lå det en kake stekt på hete steiner, og at det sto en krukke med vann. Så det en bra engel. Elijah laid down and fell back asleep. Og Elia la seg ned og begynte å sove igjen. An angel came again and said, get up and eat some more, for the journey ahead will be too much for you. Og Herrens engel kom igjen andre gangen og sa, stå opp og et, ellers blir veien for lang for deg. So he got up and he ate and he drank, and the food gave him enough strength to travel 40 days and 40 nights. Da sto han opp og åt og drakk, og styrket ved denne maten gikk han 40 dager og 40 netter. Verse 10 says, Elijah said this, after the Lord said, what are you doing here? Og i vers 10 så står det, så sier Gud, hva gjør du her? Elijah basically said, I'm going to sum this up. God, I'm the only one here and they're trying to kill me. Og Elia sa dette her, Gud, jeg den eneste her og de prøver å drepe meg. The scripture goes on to say that the Lord came in a windstorm, in an earthquake, in a fire, but the Lord was not in any of those. Og skriften fortsetter å si at Gud kom i, altså, det var en storm, det var et jordskjelv og det var en ild, men Gud var ikke noe av dette. And finally, there was a sound of a gentle whisper, and it said this, Elijah, what are you doing here? Og så kom det en stille visken, og det ble sagt, Elia, hva gjør du her? Now I want you to say, this is the great prophet Elijah. Og vil at du skal si, dette den store profeten Elia. He spoke and caused the rain to stop for 3 days. Han talte og fikk regnet til å stoppe i 3 dager. He laid on a widow's son and caused him to come back to life. Han la seg opp en enkens sønn og fikk han til å komme tilbake til livet. And yet one woman speaks and it caused him to run for his life. Men så det en dame som taler, og så løper han for livet. If you're not careful, one person can drive you away from your destiny. Hvis ikke du forsiktig, så kan en person hindre deg ifra din hensikt. Elijah found himself in a place of isolation. Elia, han ble helt isolert. And he's in that place of isolation and wanting to die. God, take my life. Og der når han var isolert, så hadde han lyst til å dø. Han sa, Gud, ta mitt liv. I love the way God dealt with Elijah. Jeg elsker den måten Gud tok seg av Elia på. You know, he didn't say, Elijah, you're just so weak. Han sa ikke, Elia, du så svak. No, he looked at him and he said, come on, buddy. Men han sa, kom igjen, venn. That's my translation. Det sånn jeg oversetter det. He said, it's okay, you're just tired, you need some rest, and you need some food. Det går bra, du bare trøtt, du trenger litt hvile, og så trenger du mat. Get the rest, get the food, because Elijah, I have so much more in store for you to do. Få deg hvile, få deg mat, for jeg har så mye mer som du skal gjøre. Elijah needed a time of refreshing. Elia tenkte å bli forfriska. Oh, can anybody say amen to that? Kan noen si amen for det? All the mamas out there say amen. Alle mødrene der ute sier amen. Elijah needed a chance to refuel. Elia trengte bare å få påfyll. He needed to renew his spirit. Og han trengte å fornye sin ånd. He needed that time of refreshing so he could see what God had in store for him. Han trengte en tid med forfriskning så han kunne se hva Gud hadde for han. If we can just be truthful here tonight, it's easy to get tired, right? Og hvis vi kan bare snakke sant her i kveld, så det lett å bli trøtt, ikke sant? Amen. Amen. It's easy to get worn out. Det lett å bli utslitt. And if you're not careful, it can turn into burnout in that place of isolation. Og hvis ikke du forsiktig, så kan det føre til at du blir utbrent og at du kommer inn i isolasjon. Let me tell you something. Isolation is never a good place to be. La meg si deg noe. Det å være isolert, det ikke et bra sted å være. Isolation gets you alone with yourself. Isolasjon fører til at du alene med deg selv. But solitude gets you alone with God. Men det å være sammen med Gud, det noe annet. See, when Elijah was alone with himself, he began to magnify his circumstances. For når han var alene kun med seg selv, så begynte han å gjøre omstendighetene sine større. And suddenly this Jezebel became so big in his eyes that he wanted to check out of life. Og så ble denne her Jezebel så stor for han at han hadde bare lyst å slutte med livet. See, circumstances can cause us to become a spectator in our lives instead of a participator. Omstendighetene i livet vårt kan føre til at vi blir tilskuere i stedet for deltakere i vårt liv. But how many of you know that's not how God wants us to live our life? Men hvor mange av dere vet at det ikke sånn Gud ønsker at vi skal leve vårt liv? Jan quoted this just a minute ago, John 10:10. Og Jan siterte her Johannes 10:10. The thief comes to steal, kill and destroy. At djevelen kommer for å stjele og drepe og ødelegge. But Jesus says, don't get me mixed up with him.
Men Jesus sa, ikke bland meg sammen med han. I've come that you might have life and have it more abundantly. Jeg har kommet for at du skal få liv og overflod av liv. God wants us to thrive and not just survive. Gud vil at vi skal trives og ikke bare overleve. He wants us to live our best life, right? Han vil at vi skal leve det beste not livet. Not just a barely getting by life. Ikke bare så vidt klare oss. Can I just remind you that he's created you with purpose? Kan jeg bare minne deg om at han har skapt deg med en hensikt? He's created you for victory. Han har skapt deg til seier. He's created you as a champion in this life. Han har skapt deg som en kjempe, en overvinner i dette livet. Listen to this good scripture, Romans 9:25. He is a somebody maker. I'll call nobodies and make them somebodies. I'll call the unloved and make them my beloved. Ja, dette en litt parafrase. Vi bare oversetter direkte. Romerne 9:25. Han en som gjør noe ut av noen. Og de som ikke noe, de gjør han til noe. Han kaller de som ikke elsker og gjør de elsker. Amen. That's a good scripture. Amen. See, it's not about who others say you are, it's about who God says you are. Det et godt skriftsted, for det handler ikke om hva de andre synes du men det handler om hvem Gud sier at du Amen. Do you agree with that? Amen. Du enig med det? Elijah got caught up in those circumstances, and he got caught up in the emotion of the moment. Elia ble opptatt av omstendighetene, og han ble bare tatt av øyeblikket. How many of you know it's easy to get caught up in the emotion of the moment? Hvor mange av dere vet at det lett å bli satt ut av følelsene du har i øyeblikket? Can I just tell you a little secret? Kan jeg bare si deg en liten hemmelighet? Don't put your feelings in charge of your life. Ikke la følelsene få bestemme livet ditt. Feelings are temporary. Følelsene går over. Feelings come and go. Følelser kommer og går. Several years ago when we pastored a church. For noen år siden når vi var pastorer for en menighet. I was going to have my first women's meeting. Så skulle jeg ha mitt første kvinnemøte. And I was excited about it. Og jeg var veldig begeistret for det. I gathered a team of ladies around me. Jeg hadde et sånt team med damer rundt meg. And we planned an exciting night. Og vi planla en veldig spennende kveld. For weeks we worked on it. Og vi jobbet med dette i ukesvis. And as we came up to about 2 days before the event. Og så var det 2 dager før dette skulle skje. My mind started talking to me. Så begynte sinnet mitt å tale til meg. My thoughts started getting the best of me. Så begynte tankene å bare ødelegge for meg. And I began to think thoughts like this. Jeg begynte å tenke dette. What if nobody comes? Hva hvis det ikke kommer noen? What if nobody wants to hear the speaker? Hva hvis ingen har lyst til å høre den taleren? And I was the speaker. Og jeg var taleren. What if the women don't like it? Hva hvis ikke damene liker det? What if the church is empty? Hva hvis kirken helt tom? And I began to think, you know what, April, you weren't made for this. Og jeg begynte å tenke, April, du var ikke laget for dette. Nobody wants to hear you. Ingen har lyst til å høre på deg. I was so discouraged. I was sitting in the bathroom about to put on my makeup with my little girl behind me playing. Jeg var så mismodig, og jeg satt på badet, og jeg skulle til å ta på sminken. Lille jenta mi var der også. My youngest daughter was about 4 years old at the time. Og hun var cirka 4 år på den tiden. I'm sitting there at my makeup mirror and I'm thinking I'm going to call and cancel this event. Og jeg satt der og så i sminkespeilet, så tenkte jeg skal bare ringe og avlyse hele greia. And just as I was sitting there in my pity party, og mens jeg satt der og syntes synd på meg selv, my little 4-year-old shouted out really loud. Så ropte min lille 4-åring veldig høyt. Mommy, mamma, the devil is just a chicken. Djevelen bare en kylling. Feiging. I turned around and I said, what did you just say? Og jeg snudde meg og sa, hva sa du? She put her little hands on her hips like this and she got sassy. Hun tok hendene på hoftene og ble veldig bestemt. And she said, mommy, the devil's just a chicken. Hun sa, mamma, djevelen bare en feiging. What I realized that my little girl was saying to me is this. Og det som jeg skjønte at min lille jente sa til meg, det var dette. Mommy, the God on the inside of you is bigger than the fear that's surrounding you. Mamma, guden på innsiden av deg er større enn frykten som utenfor deg. The enemy is trying to discourage you to keep you from all that God has created you to be. Fienden prøver å gjøre deg mismodig for å holde deg borte fra alt som Gud har skapt deg for å være. Mommy, you got this. Mamma, du klarer dette. Mommy, God's for you. Mamma, Gud for deg. He's in you. Han I deg. He's around you. Han rundt deg. Remember, mamma, the devil, he's just a chicken. Husk. Mamma, djevelen bare en feiging. Don't you love that? Elsker ikke du det? Out of the mouth of babes. Ut av munnen på spedbarns og dimars munn. You know, we ended up having that meeting and
many, many women came, and it was a huge success, thanks to God. Og vi endte opp med å ha det møtet, og det kom masse damer, og det var en stor suksess, takket være Gud. But let me tell you what I had to do. I had to refuel by the power of the Holy Spirit. Men la meg si deg hva jeg trengte å gjøre. Jeg trengte å bare bli fylt på nytt med den Hellige Ånds kraft. Helion. Okay, Helion. Refuel with the power of Helion. Refuel with the power of the Holy Ghost. You know what else I had to do? I had to get my spiritual backbone back. Jeg måtte bare få tak i den åndelige ryggraden min. And I had to remind myself of who I am in Christ. Jeg måtte minne meg selv på hvem jeg I Kristus. I had to overcome the negative thinking and get back to who God called me to be. Jeg måtte komme over den negative tankegangen og så bare bli den som Gud hadde kalt meg til å være. But I can tell you this, had I listened to my thoughts that were trying to control me, men la meg si det, hvis jeg hadde hørt på de tankene som prøvde å kontrollere meg, that event never would have happened. Så ville vi aldri holdt dette eventet. Discouragement would have won in my life. Da ville mismotet ha vunnet I livet mitt. See, the enemy wanted to keep me down. Fordi at fienden ville holde meg nede. He didn't want me to see my potential. Han ville ikke at jeg skulle se mitt potensiale. He didn't want me to see that God had more in store for me. Han ville ikke at jeg skulle se at Gud hadde mer på lager for meg. Can you shout this with me? The devil is just a chicken. Kan du rope dette med meg? Djevelen bare en feiging. Say it again the way you say it. Kan du si det igjen sånn som hun sier det? Djevelen bare en feiging. That's good. Det bra. The enemy wanted me to stay stuck. Fienden ville at jeg skulle bare sitte fast. He didn't want me to move forward. Han ville ikke at jeg skulle bevege meg fremover. He wanted me to surrender to fear. Han ville at jeg skulle overgi til frykten. So you have to realize the thief comes to steal your confidence. Du må huske at tyven kommer for å stjele din selvtillit. He comes to steal your calling. Han kommer for å stjele kallet ditt. Because he knows that God has designed you to do greater things. For han vet at Gud har laget deg for å gjøre større ting. But let me tell you something. The devil doesn't know what to do with somebody who just won't give up. Men la meg si deg sånn at djevelen vet ikke hva han skal gjøre med noen som bare ikke gir opp. So I don't know what God's telling you to do, but I would encourage you with this. Don't let fear control your life. Jeg vet ikke hva Gud har kalt deg til å gjøre, men jeg vil bare oppmuntre deg med dette, at ikke la frykten kontrollere livet ditt. God has not given me the spirit of fear. Gud har ikke gitt meg fryktens ånd. But of power and love and a sound mind. Men av kraft og kjærlighet og et sunt sinn. The Amplified Version says a clear thinking mind. Og det en versjon som sier et klart tenkende sinn. So here's a challenge for you tonight. Så her en utfordring for deg I kveld. Instead of saying I can't, start saying I can. I stedet for å si jeg kan ikke, si jeg kan. Oh, that's good, y'all. Og det bra. Instead of saying if only, start saying I will. I stedet for at du sier hvis bare, så si jeg skal. Instead of saying I don't know, start saying I know. I stedet for at du sier jeg vet ikke, si jeg vet. I know who I am in Christ. Jeg vet hvem jeg I Kristus. I know I'm an overcomer. Jeg vet at jeg en overvinner. Amen. I know Amen. God has designed me to win. Jeg vet at Gud har laget meg for å vinne. Instead of saying I don't believe, I stedet for at du sier jeg tror ikke, start saying I'm sure. Begynn å si jeg sikker. I'm confident of this very thing that he who began a good work in me will complete it. Jeg stoler på at han som har begynt et godt verk I meg skal fullføre det. Let me tell you something, y'all. Just because you feel a little opposition doesn't mean you're defeated. La meg si det noe. Selv om du bare føler litt motstand, betyr ikke det det at du nedslått. Amen. Amen. You got to take on a different mindset. Du må bare tenke annerledes. A mindset simply means it's mind to set. Og hvordan du tenker, det betyr bare at du har bestemt deg for noe I ditt sinn. The scripture says in Isaiah 60, arise from the depression and prostration in which circumstances have kept you. Rise to a new life. Og I Isaiah 60 så står det, reis deg opp ifra depresjonen og ifra dine omstendigheter som har holdt deg nede, og reis deg opp til nytt liv. Oh, that's good. So let me make it practical for you. How many of you are facing a mountain tonight? So let me a mountain of impossibility. Hvor mange står foran et fjell av umuligheter I kveld? Start declaring Ephesians 3:20. God can do the exceedingly abundantly in my life. Begynn å sitere fra Efeserne 3:20. Gud kan gjøre alt og I overflod I mitt liv. Amen. Amen. You know what? So you fall down and you feel like you can't get back up. Så du faller ned og så tenker du at jeg klarer ikke å komme meg opp igjen.
Start quoting Proverbs 24:16. Even though you, a righteous man falls seven times, he or she will rise again. Begynn å sitere fra ordspråkene 24:16. Det står at en rettferdig mann faller sju ganger, så vil han reise seg igjen. The scripture says, O evil man, leave the upright man alone. Og skriften sier, la den rettferdige være alene. Don't you know by now that though they fall seven times, each time they will rise again? Vet ikke du at selv om de faller syv ganger, så reiser de seg igjen? Amen. Say, I will rise again. Si, jeg vil reise meg igjen. Even when you don't know your next step, you're believing God has more in store for me. Selv om du ikke vet hva det neste steget er, så bare tro at Gud har mer på lager for deg. The scripture says in Psalm 37, the Lord directs the steps of the godly. He delights in every detail of their lives. Og salmene 37:23 sier, Herren leder stegene til den gudfryktige, og han har glede i hver minste detalj i deres liv. Amen. You know, Elijah had to get back up. Du vet, Elia måtte reise seg opp igjen. He had to put feet to his faith. Og han måtte sette føtter på troen sin. And he had to get moving forward. Og så måtte han fortsette å bevege seg fremover. You know what faith is? Vet du hva tro er? Faith is stepping out even when your life isn't all together. Tro er å bare gjøre det selv om livet ditt ikke helt på plass. Faith is stepping out even when your breakthrough has not yet happened. Tro er å gjøre det selv om du ikke har fått et gjennombrudd enda. Faith is moving forward even though you don't know exactly where you're going. Og tro er å bevege seg fremover selv om du ikke helt vet hvor du skal. Oh, this is a good one. Og dette er noe bra. Faith is moving forward even when your prayers have not yet been answered. Tro er å bevege seg fremover selv om du ikke har fått svar på bønnen din enda. One of the greatest examples my mom taught me when she was sick. Og et av de beste eksemplene som min mor lærte meg når jeg var syk. In her deepest sickness, and you know this. I hennes verste sykdom, og du vet det. She picked up the phone and she called and prayed for other people. Så tok opp telefonen og så ringte hun bare for andre mennesker. You know what? She didn't feel like praying. Hun hadde ikke noe lyst til å be. She felt like she was going to die. Hun følte at hun skulle dø. But faith is stepping out even when your prayers have not yet been answered. Men tro det å gjøre noe selv om du ikke har fått svar på alle bønnene dine enda. Faith is using your prayers to believe for healing and miracles for others. Amen. Tro det å bruke dine bønner til å be for mirakler og helbredelser for andre. Keep moving forward. Fortsett å bevege deg fremover. Deuteronomy says this, you have circled this mountain long enough, now turn north. Og det står i Deuteronomy, det blir... Da skal vi se. I'll just check which it is. It is... Ja, femte Mosebok. Da står det, du har gått lenge nok rundt dette fjellet. Nå skal du vende mot nord. You know what that means? Stop going around the same mountain over and over and over again. Og vet du hva det betyr? Ikke bare gå rundt og rundt og rundt. Don't get stuck in a moment. Ikke bare bli sittende fast i et øyeblikk. Don't get stuck in a moment of questioning God, why did this happen in my life? Ikke bare spør Gud, å, hvorfor skjedde dette i mitt liv? Make a decision today that you're going to stop questioning and you're going to start moving forward. Bare bestem deg i dag at du skal slutte å stille spørsmål og bare bevege deg fremover. And then don't allow your past to define your future. Og ikke la fortiden din definere fremtiden din. The past is in your head, but your future is in your hands. Fortiden er ditt hode, men fremtiden er dine hender. It doesn't matter who you used to be. Det betyr ingenting hvem du pleide å være. It matters who you choose to become. Det betyr noe hvem du velger å være. Amen. Amen. Stop staying loyal to an old version of you. Slutt å være lojal mot en gammel versjon av deg selv. That deserves a big amen right there. Og det fortjener stort amen. You got to stop trying to do things that you've done before, even 10 or 15 or 20 years ago. Du må slutte å prøve å gjøre det du gjorde før, selv om det er 10-15 år siden. You know what? You got to believe maybe God wants to do something new in your life. Du må tro for at Gud ønsker å gjøre noe nytt i ditt liv. In 2014, we lost our church. I 2014 så mistet vi kirken vår. We had moved from Houston to start a church and we had a successful church for 14 years. Vi hadde flyttet fra Houston for å bygge en menighet og vi hadde en suksessrik kirke i 14 år. And in one moment everything changed. Og på et øyeblikk så forandret alt seg. The bank came and took our church back. Banken kom og bare tok kirken tilbake. Don't you like the way I can say that with a smile on my face? Liker ikke du at jeg kan si det mens jeg fortsatt smiler? I probably wasn't smiling back then. Jeg smilte kanskje ikke på den tiden. But you know, I remember thinking, God, why is this happening? Men jeg husker jeg tenkte, Gud, hvorfor skjer dette? God, this wasn't supposed to be this way. Gud, det var ikke meningen at det skulle være sånn. God, do you remember I left everything in 1999 and we moved up here? Gud, husker ikke du at jeg bare forlot alt i 1989 og vi flyttet hit?
God, I don't understand it. Gud, jeg forstår ikke dette. And I realized I was getting stuck in a moment of questioning. Og jeg skjønte at jeg bare ble sittende fast i et øyeblikk av å stille spørsmål. And I just had to surrender it to God and say, God, I don't get it. Jeg måtte bare overgi det til Gud og si, Gud, jeg forstår det ikke. I don't understand why it all happened. Jeg forstår ikke hvorfor dette skjedde. I'm choosing to trust you anyway. Men jeg velger å stole på deg uansett. Guess what, folks? Some things we just won't understand. Og vet du hva? Det er ikke alt vi kommer til å forstå. Life is unfair sometimes, amen? Livet er urettferdig noen ganger, amen? It's unfair in Texas. How about here in Norway? Det er urettferdig i Texas. Hvordan er det i Norge? Let me encourage you, don't get stuck questioning God. Men la meg si det sånn, ikke bare vi sitter fast i og stiller spørsmål med Gud. The enemy wants you to get stuck in that moment of questioning and even cause you to turn your back on God. Fienden vil at du skal bare sitte fast i det og stille spørsmål og til og med vende ryggen til Gud. Surrender it to God tonight. Men overgi det til Gud i kveld. And realize God has more in store, amen? Og innse at Gud har mer på lager, amen? And God wants to do something new in your life. Og Gud vil gjøre noe nytt i ditt liv. Don't try to repeat how he did it many years ago. Ikke bare prøve å repetere det han gjorde for mange år siden. I told you that story to tell you this story. Jeg fortalte den historien for å fortelle denne historien. After we lost our church, I cried out to God and I said, God, what's next? Og etter at vi mistet kirken, så ropte jeg ut til Gud og så sa jeg, Gud, hva er det nå som skal skje? And I said a simple prayer to him. I said, God, I pray that you open new doors for me. Og så ba jeg en enkel bønn. Jeg ba, Gud, jeg ber om at du åpner nye dører for meg. You take me to places I've never dreamed. Og ta meg til steder som jeg ikke har drømt om. In Jesus' name, amen. I Jesu navn, amen. About a week later, I received a call from a motivational company. Og cirka en uke senere, så var det sånn her motivasjonsselskap som ringte meg. They traveled all over the United States and Canada. Og de reiste over hele USA og Canada. It was a business success event. Og det var en sånn her business-suksess-event. And they called me and asked me to be the inspirational speaker for that event. Og så ville de at jeg skulle være taleren for dette eventet. And as the person was talking to me, I got very excited. Og så når denne personen talte til meg, så ble jeg veldig begeistret. I thought, this sounds great. Og jeg tenkte, dette høres kjempebra ut. And then I started talking to myself. Og så begynte jeg å snakke med meg selv. I thought, April, you're just a church girl. Og så sa jeg, men April, du er jo bare en kirkejente. This is not your audience. Dette er ikke ditt publikum. You've never done this before. Du har aldri gjort dette før. But it's a good offer. Men det er et godt tilbud. And I fully expected to politely decline the offer. Og så hadde jeg tenkt å høflig takke nei til tilbudet. And when they asked me if I would join the team, something happened. Men når de spurte om jeg ville bli med på laget, så var det noe som skjedde. What came out of my mouth surprised me. Det som kom ut av munnen min overrasket meg. I said yes. Jeg sa ja. I couldn't believe I said yes. Jeg kunne ikke tro at jeg sa ja. The guy kept talking and I couldn't say anything else. Og den fyren holdt på og fortsatte å snakke, og jeg klarte ikke å si noe annet. And I hung up the phone and I was fully in fear. Og jeg la på røret, og jeg var full av frykt. I thought, what have I gotten myself into? Jeg tenkte, hva er det nå jeg har begitt meg ut på? I can't do this kind of event. Jeg kan ikke gjøre et sånt event som det. That's not my crowd. Det er ikke min gjeng. I'm a preacher's kid. Jeg er jo en forkynnersdatter. Anyway, I decided to go to my computer and I began typing out a message that I would do. Men jeg begynte å gå til datamaskinen min og skrive opp det jeg hadde tenkt å si. There couldn't be scriptures. Det kom til å være skriftsteder. There couldn't be the mention of God. Jeg kunne ikke nevne Gud. But I realized what I could do. Men så tenkte jeg hva jeg kunne gjøre. I could talk about how my mom had a really great attitude. Jeg kunne snakke om hvordan min mor hadde and en veldig god holdning. She was sick with cancer. Når hun var syk med kreft. But because of her great attitude. Og på grunn av hennes gode holdning. She's totally healed. Så er hun helbredet. I talked about enjoying life. Jeg snakket om å nyte livet. And I realized that as I was working on my message, og så skjønte jeg at mens jeg jobbet med dette budskapet, that maybe I could do this. At kanskje jeg kunne gjøre dette. And as I was sitting there, I had a flashback in my mind. Og mens jeg satt der, så fikk jeg en sånn tilbakeblikk i hodet. Of a few days before. For hva som skjedde noen dager praying, tidligere, mens jeg ba. God, open new doors for me. Gud, åpne nye dører for meg. Take me to places that I've never even dreamed. Ta meg til steder jeg ikke har drømt om. Let me just tell you something, folks. You better be careful what you pray for. La meg si det, folkens. Vær forsiktig hva du ber om. Because God just might very well do it. For det kan godt hende Gud svarer på bønn. I am so grateful that I said yes to something that scared me. Og jeg er så takknemlig for at jeg sa ja til noe som skremte meg. For the next 10 months, I traveled to over 50 cities in the U.S. and Canada. I neste 10 månedene så reiste jeg til over 20 byer i USA og Canada. And I thoroughly enjoyed being able to share the message of Christ undercover to thousands of people. Og jeg virkelig likte å dele budskapet om Kristus under et dekke.
for tusenvis av mennesker. Amen. Amen. How many of you believe God wants to do something new in your life? Hvor mange tror at Gud ønsker å gjøre noe nytt i deres liv? God might want to do new businesses. Kanskje Gud vil lage nye forretninger. New ways to make money. Amen. Nye måter du kan tjene penger på. You just got to believe it can happen. Du må bare tro at det kan skje. God has more in store for your life. Gud har mer på lager for ditt liv. Stop saying you can't and start believing you can. Slutt å si at du kan ikke og begynn å tro at du kan. When you stop focusing on all the reasons that you can't do it, you might be surprised at just how you can do it. Når du slutter å fokusere på alle grunnene til at ikke du kan gjøre det, så kan du bli overrasket over at du faktisk kan gjøre det. We're stretching our faith tonight, amen? Vi bare strekker troen vår I kveld. So, stop limiting yourself. Slutt å begrense deg selv. Don't let the missed opportunities keep you from the opportunities that are standing right in front of you. Og ikke la sånne anledninger du har gått glipp av føre til at du mister de anledningene som foran deg. Because do you know that you can be in the right place but in the wrong frame of mind and miss your miracle? For du kan være på rett sted men så bare tenke feil og så kan du gå glipp av mirakelet ditt. Amen. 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 Be open to God doing a new thing. Vær åpen for at Gud gjør noe nytt. Now let's take it a little further. Is that okay? Skal vi ta det litt videre? Are you getting encouraged tonight? Blir du oppmuntret I kveld? Do you believe God has more in store for your life? Gud har mer på lager for ditt liv? Amen. Oh, this is going to be good, y'all. Dette blir bra, folkens. Stop staying loyal to people who aren't good for you in this season of life. Slutt å være lojal mot mennesker som ikke bra for deg I denne sesongen av livet. Is it okay that I like my own preaching? Det greit at jeg liker det, min egen forkynnelse? I preach to myself. Jeg forkynner for meg selv. Some people try to relate to who you used to be. Noen mennesker prøver å forholde seg til den du pleide å være. Some people are stuck on who you were. Noen sitter fast I hvem du var. And they cannot relate to who you are at this moment. Og de klarer ikke å forholde seg til den du I dette øyeblikket. I would encourage you to move quickly. Jeg vil oppmuntre deg til å bevege deg raskt. Some people you know need to become people that you knew. Noen av de du kjenner må bli folk som du har kjent. You know, some friendships aren't supposed to last forever. Det ikke alle vennskap som skal vare for evig. You have to realize it's not a failure, it's just life. Og du må skjønne at det betyr ikke at du har feilet, det bare sånn livet. Amen. Amen. God is taking you to new places. Gud tar deg til nye steder. Can I say something I hope you can translate? Kan jeg si noe? Jeg håper du klarer å oversette. Some people are like clouds. Noen mennesker som skyer. When they disappear, når de forsvinner, it's a better life. Så det et bedre liv. And a brighter day. Og en bedre dag. And I'm not talking about your spouse or your kids. Og jeg snakker ikke om ektefellen eller barna dine. Listen, if you want to do new things and you want to go new places with God, hvis du har lyst til å gjøre nye ting og gå nye steder med Gud, you got to surround yourself with the right kind of people. Så må du ha de rette folkene rundt deg. Surround yourself with positive people. Ha positive mennesker rundt deg. Happy people. Glade mennesker. Sunny side of the street people. Faith people. Ja, trosmennesker. People who fit into your destiny and not your history. Mennesker som passer med din hensikt og ikke din historie. Amen. Amen. We have a saying in Texas. Vi har et ordtak I Texas. Hang out with chickens and you're going to cluck. Vær med kyllinger og du vil klokk, ruge. Klokk. Klokke. Klokk. You're going to cluck. Vær med kyllinger og du vil klokke. Ok. We got it. You need Helion to help you with that. Okay. Yeah. The rest of it is hang out with eagles and you're going to soar. Eller vær med ørner og så vil du bare fly over. Soar. Sveve. So listen, take control of your life. Så ta kontroll over livet ditt. Take control of your surroundings. Ta kontroll over dine omstendigheter. Take control of your faith, your words, your actions. Over din tro, dine ord og dine handlinger. For some of you, that might mean you need to get a little bit of rest, like Elijah. Og det betyr for noen av dere at dere skal hvile litt mer, sånn som Elijah. Oh, can I get a little bit more practical? Og kan jeg bli enda mer praktisk? Det greit? Some of you need to revisit your schedule. Noen av dere må gå gjennom kalenderen deres. Oh, that deserved an amen right there. Og det trengs et amen akkurat der. What are you doing every day that's exhausting you? Hva du gjør hver dag som gjør at du blir utslitt? What are you doing every day that's taking the life out of you? Hva du gjør hver dag som gjør at livet suges ut av deg? What's draining you? Hva det som bare tapper deg? What's causing your stress? Hva det som får deg til å bli stresset? Again, don't mention your spouse right there. Og ikke tenk på ektefellen din akkurat nå. You have to realize not everything is a priority.
Du må skjønne at ikke alt er en prioritet. Amen. Amen. Don't be afraid to say no. Ikke vær redd for å si nei. Relax a little bit. Bare slapp av litt. And realize God didn't get it all done in one day either. Og Gud fikk heller ikke gjort alt på en dag. Give yourself a break. Gi deg selv litt pause. We're going to go a little bit further with it. Og vi skal gå enda lenger med dette. Elijah also needed to take care of his body. Elijah trengte også ta vare på kroppen sin. He needed to nourish to flourish. Han trengte å bare, ja. He needed to be healthy to do the work of God. Amen. Han trengte å være sunn for å gjøre Guds verk. God had more in store. God has more in store for you. Gud har mer på lager. Gud har mer på lager for deg. You need to be healthy. Amen. Og du trenger å være sunn. Amen. Can I encourage you with this? Kan jeg oppmuntre deg med dette? This is a time to take care of you. Dette en tid for å ta vare på deg selv. Good food equals good mood. God mat blir godt humør. Did that translate? That's yes. Good. That was easy. That was easy. Det var lett. Start living your healthiest life. Begynn å leve ditt sunneste liv. Amen. Are you all still with me? Dere med? Take care of your body. It's the only place you get to live. Ta vare på kroppen din. Det er det eneste stedet du får leve. And take time for your wellness so you don't have to make time for an illness. Og ta vare på helsen din så du slipper å holde på med en sykdom. Don't allow life to happen to you. You happen to life. Ikke la livet bare skje med deg, men du kan gjøre noe i livet. I'm going to give you another one. Yes. Life has no remote control. Livet har ingen fjernkontroll. You got to get up and change it yourself. Du må reise deg og skifte selv. Amen. Amen. I want you to say this. When God spoke to Elijah, it wasn't in the wind or the fire or the storm. Når Gud talte til Elijah, var ikke det i vinden eller i ilden eller i stormen. When God spoke to Elijah, it was in a small whisper. Når Gud talte til Elijah, var det en stille hvisken. And some of us, our life is so busy and chaotic that we can't hear God speak. Og noen av våre liv, det er bare så kaotisk at vi kan ikke høre når Gud taler. Maybe God wants you to rest, relax, and take care of you so you can hear him talking to you. Kanskje Gud ønsker at du skal slappe av så du kan høre hva han sier til deg. Maybe he's speaking tonight in a whisper saying to you, what are you doing here? Kanskje han hvisker til deg nå i kveld og sier, hva gjør du her? What are you doing in the cave like Elijah? Hva gjør du i hulen, sånn som Elijah? What are you doing isolated? Hvorfor du isolert? What are you doing depressed and anxious and all stressed out and discouraged? Hvorfor du deprimert og stresset og mismodig? What are you doing living in the past? Hvorfor lever du i fortiden? God is saying, I have more in store. Gud sier, jeg har mer på lager. I have greater plans for you. Jeg har bedre planer for deg. I have answered prayers waiting for you. Jeg har besvarte bønner som venter på deg. I have miracles waiting to happen for you. Jeg har mirakler som venter på å skje for deg. I've got prodigals coming home for you. Og jeg har bortkomne som venter tilbake til deg. I've got amazing things in store for you. I have victories in store for you. Jeg har fantastiske ting som venter på deg. Do you believe that? Mirakler for deg. I have an amazing future in store for you. Jeg har en fantastisk fremtid på lager for deg. How about this? I have an overflowing life in store for you. Jeg har et overflodsliv som venter på deg. You know, sometimes it's hard to see the victory because we're so wrapped up in today. Noen ganger det vanskelig å se seieren for at vi så knyttet til dagen i dag. And I want to show you how to declare victory over your life. Is that okay? Men jeg skal vise deg hvordan du skal bare erklære seier over ditt liv. I want to speak to your spirit man right now. Jeg vil tale til ditt åndelige menneske akkurat nå. And sometimes it's hard to discover what we are. Noen ganger det vanskelig å finne ut hva vi But it's easier to discover what we're not. Men det lettere å se hva vi ikke So we can realize what we want. Sånn at vi kan skjønne hva vi vil. Let me make it practical. You ready for it? Vi gjør det praktisk. I'm going to encourage you with faith tonight. Jeg skal oppmuntre deg med tro i kveld. I'm going to encourage you with hope. Your spirit man ready for that? Jeg skal oppmuntre deg med Start håp. Start saying this to you. Er ditt åndelige menneske klar for det? Begynn å si dette. I am not what happened to me. Jeg ikke det som skjedde med meg. Oh, you can say it if you want. Ja, du kan si det hvis du vil. I am not what happened to me. I am who I choose to become. Jeg den jeg velger å bli. Amen. I am not my mistakes. Jeg ikke mine feilsteg. I am deserving. Jeg fortjener. I am forgiven. Jeg tilgitt. I am qualified. Jeg kvalifisert. And I start from a clean slate. Og jeg begynner med blanke ark. I love this one. I am not my failures. Jeg ikke mine feilsteg. God has given me a million second chances. Gud har gitt meg en million nye sjanser. Oh, how about this? I am not my flaws. Jeg ikke mine feil. I am fearfully and wonderfully made. Jeg skapt på underfullt vis.
I am not filled with fear. Amen. Jeg ikke fylt av frykt. Amen. I am brave and I am courageous. Jeg modig. I am not an option. Jeg ikke et valg. I'm a priority. Jeg en prioritet. I have purpose and value. Jeg en hensikt og verdi. I am not a victim. Jeg ikke et offer. I am victorious. Jeg seierig. And I'm destined for greatness. Og jeg har en stor hensikt. Oh, this is a good one. Y'all ready for it? Og dette bra. Dere klar? I am not a statistic. Jeg ikke bare statistikk. I am raising the standard. Jeg bare hever standarden. And I'm breaking off generational drama. Og jeg bryter drama I generasjoner. And I'm planting a new family tree. Og så planter jeg et nytt familietre. It ran in the family until it ran into me. Det var I familien helt til det kom til meg. Oh, this is good, y'all. Og dette er bra. I am not anxious. Jeg ikke bekymret. I am calm and rolig, I am peaceful. Og jeg full av fred. I am not weak. Jeg ikke svak. I am strong and I'm healthy. Jeg sterk og sunn. Oh, here's another good one. Her en annen bra. I am not negative. Jeg ikke negativ. I am optimistic. Jeg optimistisk. And I see possibility in every single day. Og jeg ser muligheter hver eneste dag. Oh, here's another good one. Og her I like myself, bra. Y'all. Jeg liker det. I am not a quitter. Jeg ikke en som slutter. I am a finisher. Jeg en som gjør ting ferdig. I am not designed to fail. Jeg ikke skapt for å feile. I'm destined to win. Jeg skapt for å vinne. I am not limited. Jeg ikke begrenset. I'm creative. Jeg kreativ. Growing. Jeg vokser. Talented. Jeg talentfull. Intelligent. Jeg intelligent. And I'm filled with amazing ideas. Jeg fylt med fantastiske ideer. I am not an accident. Jeg ikke en ulykke. I'm created in the image of Almighty God. Jeg skapt I Gud den allmektiges bilde. Oh, you ready for this? You gotta listen. Er du klar for dette? I am not going to crumble under pressure. Og jeg skal ikke bøye meg under trykk. I am strong and resilient and I can make it through anything. Jeg sterk og utholdende og jeg kan klare meg gjennom alt. Do you believe that? Tror du på det? How about this? I am not stuck. Jeg sitter ikke fast. I am motivated. Jeg motivert. I am driven. Jeg har en passion. And I have the power to change my story. Og jeg har kraft til å endre min historie. I am not defined by people's opinions of me. Jeg ikke definert av hva andre mener om meg. I'm defined by God and who he says I am. Jeg definert av Gud og hvem han sier at jeg. Amen. Do you believe that? Tror du på det? Amen. Amen. Let me wrap it up. I want to encourage you with this. La meg avslutte. Jeg vil oppmuntre deg med dette. It's time to rise up. Det på tide å reise seg. To take care of yourselves. Ta vare på dere selv. To get healthy mind, body, and spirit. Og bli sunn I sinn og kropp. Get healthy in your thinking. Bli sunn I hvordan du tenker. Get healthy in your talking. Bli sunn I hvordan du snakker. Let's strengthen our faith, amen. La oss styrke vår tro, let's amen. Let's walk in our purpose. La oss vandre I vår hensikt. And let's rise up to be all who God created us to be. Og la oss reise opp og bli alt som Gud har skapt oss til å være. Live the past in the past. Og la fortiden være fortid. Live in the present. Lev I nåtiden. And embrace the future. Og omfavne fremtiden. God has so much more in store for you. Gud har så mye mer på lager for deg. Listen to this, folks. Hør på dette, folkens. They say when you were born, you look like your parents. De sier at når du var født, så lignet du på foreldrene dine. But when you die, men når du dør, you look like your decisions. Så ser du på dine bestemmelser. Make the decision tonight that you're not going to let anything hold you back. Gjør dine bestemmelser som at ingenting holder deg tilbake. You're not going to let those thoughts, du skal ikke la de tankene, the negativity, alt det negative, or people, eller folk, keep you from everything that God has for your life. Holde deg tilbake for alt det som Gud har for ditt liv. Would you say it with me very loudly? God has more in store. Gud har mer på lager. I believe it. Jeg tror det. I'm designed for victory. Jeg laget for seier. Amen. Amen. Let me pray over you. La meg be for dere. Father, I thank you for this wonderful people and those who are watching right now. Far, jeg takker deg for disse menneskene og de som ser på akkurat nå. Father, I thank you that you have a perfect plan for each of their lives. Far, jeg takker deg for at du har en perfekt plan for hver enkelts liv. They haven't messed up their lives so much that you won't use them. De har ikke ødelagt livene sine så mye at ikke du vil bruke dem. You're a God who forgives. Du en Gud som tilgir. Who forgets. Du glemmer.
removes our sins so far as the east is from the west. Og du fjerner vår synd så langt som øst er fra vest. And I pray if anybody didn't know Jesus as their personal savior right now, that tonight would be the night. Og jeg ber for alle de som ikke kjenner Jesus som personlige frelser i kveld og kvelden. Father, I pray if you don't know Jesus as your personal Lord and Savior. Jeg ber, hvis du ikke kjenner Jesus som din personlige herre og frelser, bare be dette. Lord Jesus, Herre Jesus, I ask you to come to my heart tonight. Jeg ber om at du kommer inn i mitt hjerte i kveld. Forgive me of all my sins. Tilgi meg all min synd. I turn away from my old way of living. Jeg vender meg bort fra min gamle måte å leve på. And tonight I embrace a new life with you. Og i kveld omfavner jeg et nytt liv med deg. Be my Lord and Savior. Vær min Herre og frelser. I thank you that you have so much more in store for me. Jeg takker deg for at du har så mye mer på lager for meg. In Jesus' name. I Jesu navn. Father, we love you. We praise you. For vi elsker deg, vi priser deg. We adore you. Vi beundrer deg. We thank you for being faithful in our lives. Vi takker deg for at du trofast i våre liv. We thank you for everything you've done for us. Vi takker deg for alt du har gjort for oss. I pray for anyone who's discouraged tonight. Og jeg ber for alle som mismodige i kveld. I pray, Lord God, that they would be infused with joy. Jeg ber, Herre Gud, at de skal bare bli fylt av glede. I pray for those who feel like they failed you too badly. Og jeg ber for de som føler at de har feilet deg for mye. That they would realize that you really are the God of a million second chances. At de vil skjønne at du Guden av en million nye sjanser. Father, I pray, Lord God, for those who have just been struggling. Far, jeg ber deg for de som har slitt. They don't know the direction to go. De vet ikke hvilken retning de skal gå. That they would surrender their whole life to you. At de vil overgi hele sine liv til deg. And take one step of faith each day. Og ta et steg i tro hver dag. Father, we thank you that we don't have to know the whole plan, we just have to know part of it. Far, vi takker deg. Vi trenger ikke å vite hele planen. Vi trenger bare å vite deler av det. And we'll walk in the plan that you have for us. Og vi vil vandre i den planen du har for oss. In Jesus' name. I Jesu navn. Amen. Amen. God bless you all. Gud velsigne dere alle. So powerful. So good. Så mektig. Så bra. Okay, just real quick. Bare litt raskt. Better than ever. Bedre enn aldri. You can get it on Amazon. Du kan få denne på Amazon. Please order it. Vær så snill og bestill den. April also has a YouTube. April har også en YouTube-kanal. Subscribe it. Og bare because følg med you på den. Need to be encouraged. For du trenger å bli oppmuntret. You need to have hope. Du trenger håp. She's the hope coach. Hun er håptreneren. You can tell that, right? Du skjønner det, sant? She's the hope coach. Hun er håptreneren. So great. Det er så fantastisk. All right, we're so thankful to be here with you. Vi er så takknemlige for å være her sammen med dere. It has been so great for us. We're loving it. Det har vært så fint for oss. Vi elsker dere. I might move here. Kanskje jeg flytter hit. Welcome. I want to talk to you about a couple things tonight. Jeg har lyst til å få snakke om et par ting i kveld. I want to talk to you about wisdom. Vi snakker om visdom. I want to talk about your heart. Vi snakker om hjertene. And I want to talk about your great future. Og jeg har lyst til å snakke om din fantastiske fremtid. I said wisdom. Visdom. Your heart. Ditt hjerte. And a great future. Og en flott fremtid. Proverbs says, i ordspråkene står det, wisdom is not found in the hallways of higher education. Finner du ikke i gangene for høyere utdannelse. But in the streets of life. Men på livets gater. I want you to choose wisdom over intellect. Jeg vil at du skal velge visdom framfor intellekt. And I want you to pay attention to wisdom over intellect. Og du skal legge merke til visdom foran intellekt. Intellect is great. Intellekt er veldig bra. But it's wisdom that is more valuable than any precious gem. Men visdom er mer verdifullt enn noen edelstener. Okay, let's think of royalty. La oss tenke på de kongelige. Let's think of the gems they have in their vaults. Tenk på de der edelstenene de har i sine hvelv. Think about that. Tenk på de. And wisdom's more valuable. Og visdom er mer verdifullt. Okay? You know these scriptures. Du kjenner disse skriftstedene. Proverbs 4:23. Ordspråkene 4:23. So above all. Så over, framfor alt. Everybody say all. Si alt. What does all mean? Hva betyr alt? There we go. Guard the affections of your heart. Ta vare på hjertet. For they affect all that you are. For ut fra det kommer hele livet. Years ago, for mange år siden, at the end of our service, på slutten av en gudstjeneste, I was laying hands and praying over our people. Så la jeg hendene på mennesker bare for dem. And I saw the most powerful visual I've ever seen. Og så så jeg den mest fantastiske visjonen noen gang. I laid hand on a man's heart. Og det var på en manns hjerte. And I couldn't believe what I saw. Og jeg kan ikke tro hva jeg så. I saw his heart. Jeg så hjertet hans. And it had stretch marks all over it. Og det hadde strekkmerker over hele. Now that's a great place to have stretch marks. Og det er en bra plass å ha strekkmerker.
His heart had stretch marks. Hjertet hans hadde strekkmerker. And the Lord showed me. Og Herren viste meg. Then he had so many opportunities to not love. Han hadde hatt så mange muligheter til å ikke elske. But to shrink his heart. Men å bare knytte hjertet. To start isolating. Og begynne å isolere seg. To kick people out of his life. Til å sparke folk ut av livet. Instead he chose to choose life. I stedet valgte han livet. And stretch and expand the capacity of his heart. Og bare strekke og utvide kapasiteten på hjertet. Do you know that you can stretch the capacity of your life and your heart? Vet du at du kan utvide kapasiteten for hjertet og livet ditt? See, here's the thing. Her det. You have to have a clean heart to move forward. Du må ha et rent hjerte for å bevege deg fremover. We might as well move forward because it's not natural to walk backwards. Og vi kan like godt bevege oss fremover, for det er ikke noe vits å gå bakover. We move forward. Vi beveger oss fremover. But your heart condition is everything. Er alt. How you hear wisdom. Hvordan du hører visdom. Depends on your heart condition. Det kommer an på hvordan hjertet ditt er. How you catch divine appointments. Hvordan du tar imot the suddenly. Muligheter fra Gud. The supernatural. Det overnaturlige. The word of God. Guds ord. The voice of God. Guds stemme. Promotion from God. Forfremmelse fra Gud. If you are still focused on your promotions coming from your boss. Hvis du fortsatt fokuserer på forfremmelse som kommer fra sjefen din. Let's settle the issue now. Så la oss bare løse det problemet nå. Your promotions come from Jesus. Dine forfremmelser kommer fra Jesus. If you want them to come from your boss, du vil at de skal komme fra sjefen din, expect little promotions. Og få litt forfremmelser. But if you want them to come from Jesus, men hvis du vil at de skal komme fra Jesus, that owns everything, som eier alt, that determines everything, som bestemmer alt, focus on Jesus. Så fokuser på Jesus. Everything comes from the heart. Alt kommer fra hjertet. So what's the condition of the heart? Så hvordan er hjertets tilstand? April just talked about Elijah. April snakket nettopp om Elijah. Having the faith to lay on a boy and he rose from the dead. Han hadde tro for å bare ligge seg på en gutt og han reiste seg opp fra de døde. Jesus raised Jairus's daughter. Jesus reiste Jairus' datter. From the dead. Fra de døde. And his attitude was. Og hans holdning var. Chill everybody. Ta det med ro alle sammen. I know something you don't know. Jeg vet noe du ikke vet. She might look dead to you. Hun ser kanskje død ut for deg. But to me she's sleeping. Men for meg så sover hun. See his heart was right. Så hjertet hans var rett. He wasn't focused on the issues. Han fokuserte ikke på problemene. Proverbs says, get rid of the issues. Ordspråkene sier, bli kvitt problemene. Get your heart right. Få hjertet ditt rett. And the reason he's saying that og grunnen til at han sier is because I want you to hear me. Fordi at jeg vil at du skal høre meg, ta imot listen meg, to me, hør på meg, live with me, lev med meg, grow with me, voks med meg, expand, utvide, increase, forøke, enlarge your capacity, og gjør kapasiteten din større, so you can touch more lives and have flere, and have the Zoe kind of life. Og få en sånn Zoe-type liv. But you know, when you're offended, men når du fornærmet, and you walk around with ugly offense, og så går du rundt med sånn stygg fornærmelse, you hear wrong, så hører du feil, you think wrong, du tenker feil, you see wrong. Du ser feil. You even remember wrong. Du husker til og med feil. You may have had great relationships. Du har kanskje hatt fantastiske forhold. Generous relationships. Generøse forhold. Divine relationships. Forhold fra Gud. But if something happens and now you're offended, men så skjedde det noe, og nå er du fornærmet. You forget the greatness. Så glemmer du alt det som var bra. The generous. Alt det generøse, that it was divine, at det var fra Gud, and you start shrinking the supernatural in your life. Og så begynner du å krympe det overnaturlige livet ditt. But the word says, men ordet sier, guard your heart, pass på hjertet ditt, with all diligence, med alt du har. You know what the word diligence means? Vet du hva det betyr å bare gjøre det? Without delay, at du ikke skal forsinke det. Suddenly, now, plutselig, nå. Now, akkurat nå, get to the ER of Jesus on your knees. Kom deg bare til akuttmottaket for Jesus på knærne dine. Get there now. Kom deg dit nå. I'm telling you. Jeg bare sier til deg. Your heart's got to be good. Hjertet ditt må være bra. Because you got great things ahead of you. For det er gode ting som ligger foran deg. He wants you to hear him. Han vil at du skal høre han. I want to share some dreams that I had. Jeg vil dele noen drømmer som jeg hadde. It changed my life. Det forandret livet mitt. Years ago, for mange år siden, I had three dreams. Hadde jeg tre drømmer. They were each 2 months apart. Og det var for, de hadde to måneder mellom. And in the first dream, den første drømmen, I was at my brother's house. Så var jeg hos min bror. And my brother had NASCAR race teams. Og min bror hadde masse sånne so we were, bilrace. So we were in this huge shed of his. Så vi var hjemme hos han. And in my dream, I looked out the window. Og i drømmen min så jeg ut vinduet. And he had a
you know, several hole golf course in his backyard. Og så har han noen sånne golfbaner I bakgården sin. And so the kids love to go there and drive the golf carts. Og ungene elsker å gå dit og kjøre golfbilene. And in my dream, og I drømmen min, the grandkids or my kids and the other nieces and nephews were on a golf cart. Så barnebarna mine og de andre nevøene og niesene var ute på golfbanen. And the golf cart ran into a huge boulder. Og så var det en golfbil som kjørte inn I en stor stein. And I saw my niece fly out of the golf cart and land on the boulder. Og så så jeg min niese bare fløy ut av golfbilen og landet på steinen. I watched this from the window. Og så det fra vinduet. And I ran out there. Og så løp jeg ut. And her body was laying limp on the big boulder. Og kroppen bare lå helt sånn slapp på steinen. And she was gone. She was dead. Og hun var død. And the Lord said to me, Og så sa Herren til meg, Stop. I'll teach you what to do. Slutt. Jeg skal lære deg hva du skal gjøre. He said, Call her spirit sa, back into her body ånden, to bring sånn life to her flesh. Sånn at det kommer inn igjen I kroppen, sånn at det blir liv I kjøttet. So in my dream, I called her spirit back into her body to bring life to her flesh. And she woke up like she was sleeping. Oh, I sat up on my bed. I said, honey, I think I just had a God dream. And I wrote it down in a notebook, just like this. 2 months later, I had another dream. And in this dream, I was in the car, and my daughter Rochelle was sitting next to me. She was a little girl. My youngest son Tom was sitting behind me in his car seat. And we're driving, and we drive into this parking lot, and I noticed there was a lion right next to between the seats. Og så var det en løve midt mellom setene. You heard me right. Du hørte rett. There was a lion. Det var en løve. And I thought, Lord, I need wisdom. Og jeg tenkte, Gud, jeg trenger visdom. I need a strategy. Jeg hadde en strategi. So I quickly or quietly and very, very slowly actually så veldig sakte, took my seatbelt off. Tok jeg av setebeltet. Turned. Snudde meg. Got my little boy out of his car seat. Fikk min lille gutt ut av bilsetet. Brought him to the front with me. Tok han fram til meg. And I looked at my daughter Rochelle. Og så så jeg på datteren min. I said, sweetie, så sa jeg, on the count of three, når jeg teller til tre, you go out your door, så går du ut døra, I go out my door, og jeg går ut min dør, and shut the door. Og så stenger vi døra. One, en, two, to, three. I got out of the van, I shut the door, bilen, and I'm waiting and looking for Rochelle to come around the front of the car. Og så jeg, and I'm Rochelle, and I'm holding my son Trom, and I'm like, Rochelle, Rochelle, she doesn't come, she doesn't come. Han, kom she doesn't come. Kom It's getting dark, she doesn't come. Det ble mørkt, kom I'm like, Lord, help me. Sa, Gud, and all of a sudden I saw this lion så jeg denne løven. Underneath the tire, under dekket. Underneath my car by the tire, under bilen min med licking dekket. Its mouth. Licking its mouth. Ja, han slikker seg rundt munnen. And then I saw this team, a rescue team with flashlights. It was now dark. Og så jeg sånne redningsteam. And they came to the scene. Og de kom bort. And they went out to the woods that were right beside my van. Og de gikk ut I skogen som var ved siden av bilen. And they were going, looking, searching for my daughter. Og de holdt på å lete etter datteren min. And the Lord spoke to me. Og så talte Herren til meg. Stop. Slutt. I'll teach you what to do. Jeg skal lære deg hva du skal gjøre. Call her spirit back into her body to bring life to her flesh. So I said, Father, in the name of Jesus, I call Rochelle's spirit back into her body to bring life to her flesh. And all of a sudden, the team with flashlights walked my daughter out of the woods. Whole, healthy. Wow, I woke up. Wow, jeg våknet. I said, honey, I think the Lord is trying to teach me something. I had another God dream. So I grabbed my same notebook. And I wrote that entire dream that I just shared with you. And on the top of that page, I wrote, call their spirit back into their body to bring life to their flesh. 2 months later, I had another dream. In my dream, we were all at my brother's friend's house, my side of the family, and everybody was out in the water because it was at the lake.
The adults were on the big boat. De voksne var I den store båten. And the kids were on a little raft, like a big rubber raft, like a dinghy. Og barna var på en sånn gummiflåte. My oldest son Trom. Min eldste sønn Trom. He was or Trey, excuse me, my oldest son Trey was driving. Han kjørte. And he decided og han bestemte to take the dinghy boat at han skulle ta denne her ram into the adult boat. Og så bare kjører den inn I den voksne I'm båten. On shore and I'm the only one on shore. Og jeg var den eneste som stod på land. And all the water toys were already out in the water. Og alle disse vannlekene var ute I vannet. And as I see him hit the big boat. Og når jeg ser at han bare treffer den store båten. I'm watching nieces and nephews and my kids fly out of the boat. Og så ser jeg bare nevuer og nieser og ungene bare flyger ut av båten. And I said, oh, there goes Brittany. There goes Rochelle. There goes Trey. There goes Austin. Der var Austin. There goes Chantel. Og der var Chantel. That's my daughter. Det datteren min. And I'm looking, and all of a sudden I hear somebody yell. Og så hører jeg noen rope. We can't find Chantel. Vi kan ikke finne Chantel. It's my youngest daughter. Det min yngste datter. We can't find Chantel. Vi kan ikke finne Chantel. I'm on shore. They're in the middle of the lake. Og jeg står borte på land, og de midt ute I sjøen. And I yell out. Og jeg roper ut. It's okay. I know what to do. Det greit. Jeg vet hva jeg skal gjøre. And so I have to swim out to the lake. Så jeg må svømme ut I sjøen. And it took me hours to swim out to the lake. Og det tok meg timesvis å svømme ut. By the time I get to where everybody's at. Og når jeg endelig var der, så alle var. They're panicking, they're crying, they can't find her. De har panikk, de gråter, og de kan ikke finne henne. And I'm yelling. Og jeg roper. It's okay, trust me, I know what to do. Det greit, stol på meg, jeg vet hva vi skal gjøre. So I dive into the water. Så jeg stuper ned I vannet. And I found her. Og jeg fant henne. And I pulled her up by the hair. Og jeg dro opp etter håret. And in my dream. Og I drømmen. Her body was decayed. Så var kroppen helt forfallen. It was ugly. Den var stygg. And when I pulled her up. Og når jeg dro henne opp. And brought her on the other side of the lake. Og tok henne på andre siden av sjøen. Drug her on the shore. Everybody screaming and hollering. Tok henne på land. Alle skreik og ropte. And I said, you know it. Og jeg sa, dere vet det. I said it in my dream. Jeg sa det. Trust me. It's okay, I know what to do. Stol på meg, jeg vet hva vi skal I gjøre. I laid her down on the beach. Jeg la henne på stranden. I gave mouth to mouth to her. Jeg ga henne munn til munn. I stood over her. Jeg sto over and henne. I said, I call Chantel's spirit back into her body to bring life to her flesh. Og jeg sa, jeg kaller Chantel. And I watched her body fill with life. Liv til kjøttet. Og jeg så at kroppen ble fylt av liv. I woke up. Oh, jeg våknet. Honey. Kjære. God is definitely trying to teach me something. Gud prøver definitivt å fortelle meg noe. I grabbed my notebook. Jeg tok notatboken. I wrote the whole dream in my notebook. Jeg skrev hele drømmen ned. On the top of that page. Og på toppen av siden. Call their spirit back into their body. Ring, to bring life to their flesh. Bring ånden tilbake I kroppen for å skape liv til kjøttet. And I just thank the Lord. I started thinking about it. I started thinking about the first dream with my niece I saw die. And suddenly I called her spirit back into her body to bring life to her flesh. I thought about my second dream with my daughter that looked like she was devoured. Come walking out of the forest because I called her spirit back into her body to bring life to her flesh. I thought about my third dream where the gift of faith rose up in me. And I already had the wisdom, the knowledge, and the understanding how to make that change, that circumstance change. And how strong I felt. They probably thought that mom's gone crazy. She's lost it. Hun har bare mistet det. Every mom has a little bit of lost it in her. Alle mødre kan være litt sånn gal. And it creates results. Og det gir resultater. So now, så nå, in reality, I virkeligheten, Oral Roberts comes to visit us. Oral Roberts kom på besøk. Comes to speak at our church. Han kom for å tale I menigheten. We have hours with them afterwards. Og vi hadde timer med han etterpå. Right before the driver's going to come. Og rett før sjåføren skulle komme. To take him back to the airport. For å ta ham med til flyplassen We're igjen. We're sitting in his hotel room. Satt vi på hotellrommet. It's my husband. Med mannen min. Oral and myself. Oral og meg. And I am about this close to Oral. Og jeg var omtrent så nær som vi står nå. You know, when you're with a great man of God. Og når du med en stor Guds mann. You don't talk much, you listen much. Snakker du ikke så mye, men du hører mye. Right? And I already shared that last night. Og jeg delte om det I går kveld. But he looks at me. Men han ser på meg. He says, now Cherie. Han sier, nå, Cherie. There's two more stories I need to tell you. Det to historier til jeg må fortelle deg. He didn't know anything. Han visste ikke noe om dette.
He said, han sa, in my early days of tent crusades, I mine tidlige dager når vi hadde teltmøte, in fact, the healing anointing hadn't been a part of my ministry yet. Og da hadde ikke han enda fått den helbredelsen. I was there as an evangelist. Og jeg var der som en evangelist. We're setting up the tent. Vi satt opp teltet. And all of a sudden, this little boy runs in the tent. Og så var det en liten gutt som sprang inn and I teltet. And the tent is, you know, we're setting it up. The meeting hadn't started. Og vi holdt på å sette opp teltet og møtet. And he says, Brother Oral, you need to come quick. Og så han, bro, Oral, du må komme raskt. And he said, I don't remember if it was his mom or his auntie. Han sa, husker ikke om det var moren eller tanten. But a woman had been hit by a bus and died. Men det var en dame som ble truffet av en buss. And he says, I thought, what am I going to do? You know, I'm an evangelist and she's already gone. But I'm going to go. I'll just go and be there for the family. Men jeg skal gå være der for familien. So he gets there before the police because it was right outside the tent. Han kom dit før politiet for det var rett utenfor teltet. And he says, I found myself. Og så sa han plutselig stod jeg der. Right in front of this body. Rett foran denne kroppen. And all of a sudden, Cherie. Og plutselig, Cherie. The Lord told me. Så Herren til meg. Stop. I'll teach you what to do. Jeg skal lære deg hva du skal gjøre. Call her spirit back into her body to bring life to her flesh. For å bringe liv til kjøttet. And he says, Cherie, han sa, Cherie, this woman came back to life. Denne dame kom tilbake til livet. I jumped out of my chair, as you can imagine. Hoppa ut av stolen, du kan forestille deg. I opened up my notebook. Jeg åpnet opp notatboken. I flipped to my dream pages. Og jeg slo den over til mine drømmesider. I put it in front of him. Og jeg viste han den. Not saying a word. Uten å si et ord. He reads that. Så leser han det. And he just does this. Og så gjør han bare sånn. He says, now Cherie. Han sa, nå Cherie. I have one more last story to tell you before I leave. Jeg har en til historie jeg må fortelle før jeg drar. He said it was in the middle of my tent crusade. Han sa det var midt I teltkorstogene. The crowd was packed. Og det var fullt av folk. I have to just interject this. Jeg må bare gi dere dette. Evelyn told me. Evelyn sa til meg. Oral had faith for everything. Oral hadde tro for alt. Except for one thing. Unntatt en ting. He said he never had faith for a crowd. Han hadde aldri tro for en mengde. Isn't that interesting? Er ikke det interessant? The crowds came. Men mengdene kom. But he never had faith for that. Men han hadde aldri tro for det. Because that was the Lord's job. For det var Herrens jobb. So then, the last thing he had to tell me. Så det siste han fortalte meg. We're in the middle of a tent crusade. Vi var midt I teltkorstoget. Packed crowd. Det var masse folk. I'm in the middle of my message. Og midt I budskapet. And can you imagine this, Cherie? Kan du forestille deg det, Cherie? This woman comes running down the center aisle. Det kom en dame springende ned midtgangen. She's got her baby in her arms. Og hadde babyen I armene. And she says, og så sa hun, Brother Oral, my baby's dead, my baby's dead. And she threw her baby into his arms. Og så, bro Oral, mitt barn dødt. Og så kastet hun babyen I armene til han. And everybody was watching him. Alle så på han. And he said, I looked down to this little boy. And he said, the Lord said, call his spirit back into his body to bring life to his flesh. And in front of everybody. Too bad there wasn't Facebook and Instagram then. This little boy came back to life. Så kom denne gutten tilbake til livet. A few months later, og noen måneder senere, we're in church service. Så var vi på gudstjenesten. Praise and worshiping the Lord. Vi priste Herren. And during praise and worship, og under lovprisningen, my oldest daughter, så var det min eldste datter, runs into the church. Hun løp inn I menigheten. Mommy, come quick! Mommy, come quick! Mamma, kom fort! Mamma, kom fort! Trauma's choking. My youngest little boy, trauma's choking. Min yngste gutt. So I run down there. Så jeg løp the nursery der. Was in the, the lower level. Og det for barna, det var på, I underetasjen. And the nursery worker said, we don't know what to do. Og hun som passer på barna, hun sa, det said, it's okay. Gjøre. Jeg sa, det går bra. Let me have my son. La meg få sønnen min. So I brought him into the sanctuary. Så jeg tok han inn I menigheten. And I interrupted from the back of the church. Og jeg avbrøt I fra said, I need everybody to believe with me now and have faith. Og jeg sa, alle må tro med meg nå. Og there was a hospice nurse. Det var en sykepleier der. And a man that worked as an EMT. Som jobbet der. They were working on my son. Og de jobbet med sønnen min. They were working on my son. De jobbet med sønnen min. And they were working on my son. Og de jobbet med sønnen min. And they looked up at me. Og de så på meg. There's no, nothing. There's no vitals. Det ingenting. Det ikke noe tegn til liv. Someone had already called 911 and called the ambulance. Noen hadde allerede ringt ambulansen. They said, there's nothing. Det ingenting. I said, it's okay. Jeg sa, det går bra. I know what to do. Jeg vet hva vi skal gjøre. I took my son jeg tok sønnen min out of her arms
ut av armene hennes. And I said to the gal next to me, I said, go get my purse, it has my insurance card in it. Gå og hent veska mi, den har forsikringskortet mitt der. Because I knew the ambulance was coming. Jeg visste at ambulansen kom. And I said, I call Trump's spirit back into his body to bring life to his flesh. Tilbake i hans kropp for å bringe liv til hans kjøtt. And my little boy came back to life. Og min lille gutt kom tilbake til liv. We went to the hospital to check him out. Vi dro til sykehuset for å se at det gikk bra. The nurse came too to tell, make sure that the doctors, and they knew exactly what we all just experienced. Sykepleieren kom også og fortalte til doktoren, og de visste akkurat hva vi akkurat hadde opplevd. My son is 29 years old now. Min sønn nå 29 år. I say all that. Jeg sier alt det. For a reason. For en grunn. Aren't you glad? Ikke du glad for det? We're so messed up with our issues. Vi har så masse problemer med våre. We don't get on to do the bigger things that are important. At vi kommer ikke til det viktige, de større tingene. The offense, the issues. Det vi fornærmer for, det vi har problemer med. The past. Fortiden. This morning when somebody offended you. Denne morgenen når du ble fornærmet. Guard your heart. Pass på hjertet ditt. With all diligence. Med alt du har. For out of it, your heart. For ut av hjertet, ditt hjerte. Not your husband's heart, not your wife's heart. Ikke din ektemanns hjerte, eller din kones hjerte, men av ditt hjerte. Flows life. Livet. We do not have time. Vi har ikke tid. To mess with offense. Til å holde på med å være fornærmet. We do not have time in our life to deal with issues. Vi har ikke tid i vårt liv til å holde på med det som går galt. We gotta get on to the supernatural. Vi må komme oss over til det overnaturlige. We've gotta get on to great things for Jesus. Vi må komme igjen og gjøre noe for Jesus. There is dreams, there's visions, there's goals inside of you that are waiting for you to say yes and be birthed. Det er visjon og det mål på innsiden av deg som venter på at du skal si ja. If I was so caught up in junk. Du må fortsette å bevege deg. I would have missed the real gold. Så hadde jeg mistet det gullet. I would have missed these dreams if I would have said it was no big deal. Av disse drømmene og tenkt det var ikke noe viktig. My spirit would realize and been sensitive to God is trying to show me something. Min ånd hadde ikke vært sensitiv for det som Gud prøvde å vise meg. If I would have been full of fear. Hvis jeg var full av frykt. I would have been crying. Så hadde jeg grått. When the EMT and the hospice nurse that knows death. Nå når de kom og disse her ekspertene og sykepleierne som kjente døden og de så på meg og sa det er ikke tegn til liv. Det er ingenting. If I would have been so focused on the offense and the junk, jeg hadde vært så fornærmet, fokusert på søppelet, I wouldn't have had faith rise up. Så hadde ikke jeg kjent troen vokse opp. Det går bra. The gal that I said, hey, would you go Janten get my purse? Gå og hent vesken min. She says, you even said it's on the front aisle, right on the floor. Og hun sa, du sa til og med at den helt fremme, akkurat på gulvet. She said, you looked at me and said, I need to get my insurance card. Og så sa du, du må få forsikringskortet mitt. She says, you said it so calm. Og hun sa, du sa det så rolig. She says, I think you said it with a smile. Jeg tror du til og med smilte. And then I said, I'll take my son from here. Og så sa jeg, jeg tar sønnen min nå. And I did what God showed me to do. Og så gjorde jeg det Gud viste meg jeg skulle gjøre. Listen. Hør. You have dreams. Du har drømmer. Waiting for you to call them. Som venter på at du skal rope ut for dem. Til å komme tilbake. To live again. Og leve igjen. To dream again. Og du må drømme igjen. To show off Jesus again. Og bare vise fram Jesus igjen. You have visions. Du har visjoner. You have all kinds of stuff, but we spend so much time, including me at times. Men vi bruker så mye tid. Rehearsing the issues. Og vi tenker på alt det som galt. That we get bored with rehearsing the issues. At vi kjeder oss med alt det. But it's time to forget the issues. Det er på tide å glemme alt det. And get on with the supernatural. Og komme det videre med det overnaturlige. Because you, my friends, for du, carry the supernatural. Dere er klar for det overnaturlige. You, my friends, dere mine venner, God wants to give you dreams and visions and show you how to live a conquering life. Gud vil gi dere drømmer. A great life, an empowered life in his name. Et bra liv, et mektig liv i hans navn. Oh, it's the better way to live. Og det er bedre måte å leve på. It's the better way to live. En bedre måte å leve på. I have four healthy children. Jeg har fire sunne barn. If it wasn't for faith. Hvis det var ikke for grunn av tro. If it wasn't for choosing life. Hvis det ikke var for at jeg hadde valgt livet. My oldest would be dead. Så ville min eldste vært død. He drowned when he was 2 days before he was 4 years old. Han druknet 2 dager før han var 4 år gammel. He was in the bottom of a pool, curled up in a fetal position. Some relatives. We didn't even know they were going swimming. And a little girl that was 11 years old saw something at the bottom of the pool. Everybody else was starting to go into the house. And she happened to see
So she got closer to the pool. And it was my son. Og det var min son. She says, I dove into the water. I never touched the bottom. I scooped him up. She said, it felt like I had supernatural power. The paramedics met my husband at the hospital. Og disse her så prøvde å vekke han til livet, sykehuspersonalet, de møtte han med sykehuset. They said, your son was gone. Og de sa, sønnen din var borte. He was purple. Han var lilla. By the time I got to the hospital, og når jeg kom til sykehuset, he was enjoying pushing the button, getting the nurses to come in to give him orange juice. Så satt han og prøvde å trykke på knappen for å få sykepleierne til å komme opp i sin juice. My third child, Chantel. Mitt tredje barn, Chantel. When she was 10 months old. Hun var 10 måneder gammel. She had an infection in her body. Så fikk hun infeksjon I kroppen. And the doctors told me. Og så sa legene til meg. Mrs. Peterson. Mrs. Peterson. You need to understand. Du må forstå dette. That if this infection gets into her face. At hvis denne infeksjonen kommer til ansiktet. It will carry it into her brain. Så kommer den også til hjernen. And she will have brain damage. Og så vil hun bli hjerneskadet. I said, thank you, that's your report. Og jeg sa, takk, det din rapport. I was in my 20s. Jeg var I 20-årene. But I already know a bigger report. Men jeg visste allerede en bedre rapport. The next morning, neste morgen, she woke up and there was infection all in her face. Så våknet hun og hadde infeksjon over hele ansiktet. We went from our local hospital to Rochester Mayo. Og så vi gikk fra det lokale sykehuset til Rochester klinikken. It's a famous hospital. Det et berømt sykehus. They took her over there by ambulance. Og de tok henne dit med ambulanse. And then the doctor said to me, are you okay? Og så sa legen, går det bra med deg? I said, more importantly, she's going to be okay. Og så sa det viktigere at det går bra med henne. 10 days later. 10 dager senere. We left the hospital. Så dro vi fra sykehuset. And my daughter was whole and healthy. Og min datter var sunn og ved god helse. So listen to me. Så hør på dette. Without faith, without living it, without being in the scriptures and knowing how powerful it is, both my boys would have been gone and my daughter would have she'd have brain damage and I'd have one healthy child. Oh, let's not spend time on issues. Let's move forward. Let's be wisdom catchers. Spirit catchers. La oss være sånne som tar imot ånden. Father, I thank you for everyone's heart here today. Jeg takker deg for alle her I dag, far. If there's issues in their heart, hvis de har problemer I hjertet, tonight's the night to get rid of it. I kveld skal de bli kvitte. Help them to surrender the issues. De skal overgi sine problemer. And be faith catchers. Og bare være de sånne som tar imot tro og visdom. In your name, in Jesus' name. I ditt navn, I Jesu navn. Amen. Amen. Thank you. Takk. Halleluja. Amen. Thank you so much, April and Sherry. Takk for at dere kom. Amen. Vi skal be for folk nå, etterpå. Men først skal vi ha litt lovsang. Vi går av lufta nå. Så du kan angre deg på at du ikke til stede her. Gud velsigne deg. Amen. Da avslutter vi med lovsang her. And then let's worship. I love your presence. I love your presence. I love your presence.
of your presence.